ser du at tidslinjen går, da er opptaket. Å, den er i gang. Ja, det klipper bare bort til Steiners. Ja. Hvis du nå opplever at det blir sagt et eller annet som kan funke som clickbait. Å, tror du jeg klarer å konsentrere meg om så mange tidslinjer? Så skriver du da tidskoden bare. Hvis det er et eller annet, oi, dette her, nå traff vi på et eller annet. Ok. Så begynner bildet på meg, og så går vi over på alt, og så skifter. Hvor ser jeg tidskoden her? Der. Der, ok. Ja. Så begynner du bildet over på min. Det er der. Ja. Der er det høyre som alltid er det som du blir. Comfortable. Comfortable. Sånn. Ja. Føler du deg klar? Ja, så klar jeg vil bli. Så klar jeg vil bli. Ja. 3, 2, 1. Trykker du på den røde knappen, record-knappen på den miksepulten der, Morten Kristian, så safe min der. Der. 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Tor Arne Viddal. God dag. God dag, god dag. Du har tatt våga deg turen til Nordpodden i dag. Det har jeg gjort. Ja. Og enda nærmere mikrofonen. Vårt. Enda nærmere mikrofonen. Ja, ja. Oh, sånn. Vi begynte jo en samtale tidligere i høst, sommer. Slutten av august. Slutten av august var det. Slutten av august. Ja. Ja, da satt jeg bort i Elverum da, på noe som heter Friskstiftelsen og var klar for å skrives ut ifra psykiatrisk innleggelse. Ja. Og så snakket vi litt sammen i forhold til å gjøre en podd om angst. Angst? Angst. Ja. Litt morsomt, for det tok jo 4 måneder å ta den beslutningen. Ja, det ligger litt i kortet med angst. Da. Det gjør jo det, det gjør jo det. Altså, mange ganger tenkt det er på tide å skaffe en ny hobby enn angst. Altså. Men ja, det tok 4 måneder, men nå kjører vi. Ordet angst, det kan bety mye. Ja. Ja. Og det er veldig, veldig forskjellig fra person til person. Ja. Det er ikke noe fasit på hvordan kan man bli kvitt eller noen ting. Nei. Klart, jeg vil større påstå at hardt arbeid og målrettet jobbing løser veldig, veldig mye. Mm. Men hva er angst for deg? Åh, angst for meg, ja. Hva har det betydd i ditt liv? Vet du hva? Jeg vil bare være så ærlig og si at angst er noe forbannet møkk. Mm. Det er noe som et opp livskvaliteten din. Angst er et fengsel. Angst er noe som kan gjøre deg totalt ensom i en stor forsamling med folk du er glad i, fordi at du blir fanget i deg selv. Angst for meg, det er et stort spørsmål. Så når jeg husker det, så tror jeg opplevde angst for første gang da jeg var sånn 14-15 år. Mm. Det skjønte jeg ikke da, men når jeg tenker tilbake at så var det sånn. Det er ikke ofte at jeg blir litt sånn surret på hva jeg skal si, men nå kjenner, ja, det litt. Nå kjenner jeg det litt. Ja. Men du prater på at du kan bli totalt ensom i en forsamling. Ja. Altså, la oss si at vi er et 50-årslag nå, det sitter 40 gubber og 30 kjeringer der. Og, forklar, hvordan har du opplevd det? Bli ensom i en forsamling? Ensom i en forsamling? Altså, det som skjer for meg da, det er at jeg er en fryktelig sånn typisk kroppslig angster. Jeg får mye vondter i kroppen. Jeg får mye uro i kroppen som jeg får et stort behov for å kontrollere. Vondter, uro? Vondter er rett og slett smerter, altså stramminger. Sånn som nå. Ja. Jeg kjenner jo at jeg sitter jo ikke godt i stolen. Nei. For jeg er ikke innenfor noen komfortzone her. Det er bra det. Ja, ja. Jeg må ta turen ut til den. Ja. Påfølgende med det så gir det tanker. Så du føler det først i kroppen at du får noen vondter, og så kommer tankekjøret på en måte? Ja, fordi at jeg ønsker jo egentlig nå bare å sitte og slappe av og skravle med deg, ikke sant? Ja, ja. Men kroppen min er redd for å gi slipp på de spenningene. Skal man prøve å rasjonalisere angst, det er jo egentlig helt idiotisk, men så godt det går an å gjøre da. Ja. Så var jeg epileptiker som barn. Okay. Tung epilepsi. Ja. Når jeg startet å få angstreaksjoner, så visste jo ikke jeg hva det var. Og som gutt så dyttet jeg det unna så lenge det gikk også, ikke sant? Si seg selv. Så for meg så linket det mot at det var starten på et epileptisk anfall. Og det ble en kobling i hodet mitt. Ok, du kjente de fysiske, ja, tegna, og så tenkte jeg at nå skal jeg ligge og sprelle. Ja.
Og dette startet jo som sagt midt i tenåra, rundt den tida jeg skal begynne å få førekort. Mm. Jeg vil ikke ha noe anfall da. Det rare da, det er at det her har jo surret godt. Og nå er jeg 38 år. 39 er jeg faktisk. 39? Ja, 40-årskrise i år. Jeg vet jo i dag at dette her handler jo ingenting om epilepsi. Men tankens kraft er fortsatt like forbannet sterk når det skjer. Det er litt sånn fascinerende. Så du kan få samme type angstanfall eller reaksjoner nå i dag som du gjorde når du var 14? Ja, det kan jeg. Altså, jeg sitter jo og kjenner på masse angst nå. Jeg kan jo ramse opp symptomer for deg som jeg kjenner på. Ja, hva kjenner du på nå? Nei, tåkesyn. Å, skal du gå på syn nå? Ja, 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 masse. Loads. Ja? Ja? Tåkesyn kjenner jeg på. Jeg kjenner at jeg er ør. Jeg kjenner at jeg synes det er litt for varmt der. Jeg svetter. Ja. Ja, hva mer kjenner jeg på? Altså litt sånn kribling i kroppen. Kribling kan være sunt. Kribling kan være sunt, men når du lever med angst, så blir du en jævla kontrollfrik. Ja. Det er jo det som er problemet. Du bygger dine egne terskler ned og ned og ned, for du vil... ting du ikke kontrollerer, det er jo skummelt. Ja. Masse av det jeg kjenner på som egentlig er helt naturlig. Mm. Men for meg så... Og mitt litt sånn oversensitive nervesystem, så er det ikke likt som for andre. Er det på en måte at det som skjer med kroppen din, av type reaksjoner, eller, altså, tar hjernen din og ser på det med forstørrelseglass? Ja. For jeg på en måte, jeg kjente at jeg hadde en leamus i skuldra nå. Ja, ja, ja. Men jeg observerte den, og så var jeg med deg. Ja. Men du ville kanskje da automatisk begynt å kjøre noen tanker rundt den da. Ja. Hva er dette for noe? Er dette absolutt starten på et eller annet faenskap? Absolutt. Det er godt observert. Altså jeg kan si, halv ett i dag så var jeg til noe som heter psykomotorisk fysioterapi. Ok. Forklar og tegn. Ja, nei, jeg måtte si det til den i dag at du må skjønne at i startgruppen her så virker det vi driver med totalt idiotisk. Ja. Fordi i dag har vært en ganske artig dag. Dette her betyr en del for meg også å være på den podcasten. Si noe om det. Så jeg er litt som perfeksjonist, så jeg prøvde å forberede meg litt mye. Ja, det er dårlig butikk. Det blir dårlig butikk, ja, blir og det blir mye stress. Ja, blir mye stress. Og så blir ikke podcasten original. Nei, det gjør den heller ikke. Nei, jeg tror det er bedre at den podden du og jeg skaper nå i dag, det skaper vi underveis. Ja. Og så kan det gå hvilken retning som helst. Jo, men den biten skjønner jeg også. Men altså, du har jo dine automatiske reaksjonsmønstre, bla, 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 ikke sant? Mm. Det jeg gjør når jeg blir stresset, det er at da rødder jeg gjerne. Mm. God kjæring å ha sånn sett. Flott. I dag så var jeg så stresset, så jeg klarte ikke å rødde. I dag var det faktisk behov for rødde også. Men så, jo, bla, bla, bla. Kom jeg videre til den psykomotoriske fysioterapeuten. Og da var jeg ganske stresset. Mm. For meg da så går kjeften mer enn den gjør nå. Mm. Da går den fort. Du er høy? Du blir høy. Ja. Fornuften skjønner, men kroppen liksom den lander jo ikke nedpå. Du har ikke beina på jorda liksom. Og han begynner å snakke om, ja vi kan jo, vi kan vise. Så enkelt. Så da skal han ha meg til å begynne å rygge sånn. Aha. Rygge sånn på kroppen. La oss rygge. For der hadde vi vondter. Ja. Ja. Og etter hvert så gikk jeg til å... Alle som har hørt om angst vet jo at det er mye pusting inn i bildet. Ja. Ja. Avgjørende faktor. Ja. Så pusten min den gikk jo oppi her. Mm. Etter hvert så begynte den å synke nedover. Ved å sitte og rygge slik. Du rygget pusten der? Ja, ja, ja. Jeg ville jo prate om alt jeg var stresset for. Ja. Det skal vi vite. Ja, og fortsatte med dette, og så skal jeg henge litt slik ut på siden, for det, nå, dette gjør det mye. Det går fint. Altså, det handler om å tape kontroll over de spenningene du har i kroppen din. Ja. Ja. Gi slipp. Gi slipp. Ja, let it go. Så det drev jeg med, og jeg kan jo si at stressfaktoren min var nok på en god 8,5 når jeg gikk inn. Og når jeg gikk ut av, så følte jeg meg nesten ruset, fordi at jeg slapp av. Og, nei, ja, men ikke sånn happy, normal, le av normale ting. Ja. Men altså, kroppen min har stått såpass på i så mange år, at når det klarer å slappe av, så er det for meg så føles, nå har ikke jeg røyket hasj, men jeg innbiller meg at det er noe av samme greia. Mm. Det er et så stort sprang fra der jeg er til vanlig til den roen da. Ja.
Så, ja. Men mange år har du gått med angst nå? Nei, hvis vi sier at jeg startet som 14-15-åring da, så, og 39. Men problematisk angst ifra 22 års alder. Ja. Ja. Hva har angsten lagt i begrensning på deg i livet ditt? Mye. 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 Grunnen er, som jeg sier, problematisk angst ifra jeg var 22 år, og oppsøkte legen når jeg var 24, egentlig ganske desperat. Møter en lege, og jeg kaster alt på bordet, og han sier at du har en komplisert angstlidelse, og det høres vanskelig ut å behandle. Åh, så positivt da. Så det enkle ting må man lære seg å leve med her i livet. Ja, tilbake til jobb og holde ut. Det var ingen behandling å få. Så da ventet jeg til jeg var 28 år. Og da kom jeg i gang med en gruppeterapi. Men på den tida så har jeg bygd meg så jævla mye overlevelsesstrategier selv. Og den største og den hardeste og den mest bedritende av dem, det heter unngåelse. Unngå alt som kan minne deg om å få angst. For eksempel, som å sitte her. Jeg har jo en panikklidelse. Ja, her skal jeg sitte med deg i sikkert en time. Ja, du kan få snuslappe her og holde deg kaffe. Ikke sant? Det er ikke litt morsomt? Jo, nå er det moro. Jo. Men det har faen ikke vært med moro før i dag. Nei, men du kjenner det nå. Det er litt ordentlig. Ja, men ja. Og så mestring. Ja. Mestring. Ja. Det er digg. Ja. Du kunne ha liksom gitt faen. Jo, men det gjør jeg ikke. Det gjør jeg ikke. Nei, men, altså, men nå, du møter jo angsten din i døra da. Ja, ja, ja. Og sier at jeg vet du er her, men jeg tar ikke hensyn til det. Nei. Det er kult. Ja. Hvordan ligger du nå kontra tidligere? Altså, nå har du vært i noen behandlinger, og nå kjenner ikke jeg deg som personlig godt gjennom flere år. Nei. Men det jeg på en måte senser, er at du har åpnet et nytt kapittel i livet ditt, og angriper det på en annen måte. Ja. Det er nok riktig også. For min del så handler det om at jeg tror jeg har vært litt sånn enstøing på den vegen. Altså jeg har lært meg å leve et liv alene med angst, ikke sant? Fordi at da har jeg større kontroll over situasjoner rundt meg. Alt det jeg skal gjøre som er ubehagelig, det kan jeg på en måte fise litt fort igjennom. Fort jeg har med meg noen, da har ikke jeg full kontroll lenger. Da kan jeg ikke stikke akkurat når jeg vil. Så jo, jeg har nok gjort et kjempesprang siste 1,5 året. For nå prater jeg i hvert fall om ting ordentlig. Får du da angst for at det har gått for fort? Nei. Nei? Men utfordringen for meg er ikke å skravle. Utfordringen for meg er å vise. Vise hva som skjer for meg når vi gjør noe så enkelt som å gå på Kiwi. Når vi stopper opp i kassa. Når jeg da kjennes da. Hvordan jeg reagerer da? Hvor tidlig begynner det når du er og handler? Altså når det, begynner det? Det starter før jeg begynner å handle, for det handler om en forventningsgreie. Det er et mønster jeg har bygd meg. Har du gjort deg noen tanker på hvordan du skal stoppe det mønstret, og hvordan du forandrer det? Altså, for det er jo... Jeg er så enkelt skrudd sammen, så jeg mener at det er en løsning på alt. Jo, jo. Alt er en løsning på. Ja. Det er bare å handle om å snu hver enkelt sten, og som vi pratet på, altså, rutiner. Ja. Rutiner skaper også trygghet. Ja, ja det er der, og du og jeg er både enige, men også litt uenige. Da. Fordi at jeg kan ikke skaffe meg rutiner og kvalitetssikre hele den greia her. For hvis vi går tilbake til den psykomotoriske fysioterapeuten, for å forklare enda bedre hvordan det henger sammen. Når jeg gikk inn da, så gikk jeg omtrent med så stive bein at det så kopet ut. Altså, gå i en butikk da. Åh, jeg har ikke fått meg en dritt. Når jeg gikk utatt, så var jeg en helt annen kar. Det er jo ikke butikken jeg er redd for. Det er jo at jeg sliter med å regulere mitt eget stressnivå på sett og vis da. Og at forventningene kommer. Altså... Jeg tror ikke at jeg kan trene bort noe butikkangst på å gå i de butikker. Og det sier jeg ikke kun utifra egen erfaring, men også via psykologer jeg har snakket med. Når du har krøllet mye med angst
i mange år, så hugget og kroppen henger ikke så godt ihop, så det funker best når hugget og kroppen jobber sammen. Det er veldig avgjørende. Det er det, altså. Det er det. Og, så det jeg må jobbe med, tror jeg, det er rett og slett disse jævla vigle, teite viglegreiene som han snakker om. Og det å eksponere meg for å miste maska sammen med folk, altså det handler jo jævla mye om å miste maska. Ja, for det er altså, i ung alder så er det en god del mer dramatisk enn kanskje nå når vi begynner å bli voksne. Ja, ja. Så nå er det ikke så fælt å si det, tenker jeg, som når det var type 22, for da skal det være kul kroke å være en del av gutta. Jo. Men jeg tenker for min del, det startet jo mye før der, altså vi snakker, altså angst er jo en ting, altså, men hvorfor får du angst? Jeg, for min del, altså, jeg har aldri vært den alfahannen som har vært kongen på øven. Jeg har vært en følsomme type som, ja, ble fort lei seg og litt sånn skeptisk og sånne ting. Greia er at jeg dyttet det bort, og alltid var han blie, flinke gutten. Altså prøvde å være det. Dyttet hele tiden bort følelsene mine. Ja. Ønsket å bli noe annet enn jeg var. Og så etter hvert så blir det da stappfullt av drit inni deg. Mm. Og så begynner angsten å poppe opp. Men du er enda reddere for å vise maska, for at du ønsker... Han ønsker jo å bli sett, men samtidig så er det det skummeleste som kan skje. Mm. Henger du med? Ja, det gjør det. Altså, det blir veldig sånn motsigende. Ja, det gjør det. Ja. Blir du sett, så får du faen meg angst av det, og blir du ikke sett, så er du ensom, og så skaper det jo dårlige tankemønster. Da. Angst finnes ikke rasjonelt. Nei. Men jeg er sånn, veldig sånn fan av at, hvis jeg har dårlige tanker, så er det på en måte mine tanker. Mm. Hvis jeg har et tankemønster, så er det mitt tankemønster. Ja. Det er jeg helt enig i. Jeg personlig da, jobber veldig aktivt hver dag med å sette et riktig tankemønster. Det er tankemønster jeg ønsker at jeg skal ha for å kunne oppnå de tingene jeg ønsker å oppnå. Mm. For det er ikke sånn at veldig mange tenker som at som jeg kjenner som Jan August, er en sånn motherfucker med bare energi og bare dure på, uansett, bryr seg ikke om en dritt, føler ikke en dritt, han bare kjører på nådeløst. Mm. Og det gjør jeg nok i en viss grad mange ganger, men det er ikke noe som kommer gratis. Nei. Det er noe som må preppes daglig åt meg, ja. For ellers så bukker jeg under, og så møter jeg veggen. Og det er veldig sånn kort fra himmel og helvete der. Så for min del så vet jeg at hvis jeg slusker med mine rutiner i 14 dager, så skjer det ting. Mm. Da får jeg tvangstanker. Ja. For jeg har, gudene vet, jeg har ikke sjekket noe på det, ikke er jeg så veldig nøy på det, men jeg har for mye tanker som går i huet samtidig. Ja. Veldig, veldig slitsomt i perioder. Men jeg på en måte løser det med å ha veldig, veldig fokus på noen ting, så legger jeg massiv mengde energi ned på det jeg har fokus på da. Mm. Og så får jeg litt hvile av type lydbøker, rutiner, sånne ting som på en måte klarer å stoppe litt av den suringen i hodet. Mm. Men slipper jeg min hjerne fri på morgenen og lar den gjøre den vil, så blir det kokos. Ja. Det tok mange år før jeg skjønte det. Jo, men jeg ser absolutt poenget ditt. Men... hoppe tilbake til meg. Du snakker veldig mye om tanker, og jo, jeg kjenner meg inn i tanker. Jeg skal ikke si at det ikke handler om hugget. Men det handler så jævlig mye om kropp også. Fordi... Hva er det som gjør at kroppen reagerer? Det må jo starte fra hodet. Ja, men... ja, det gjør det helt sikkert. Men etter hvert så får du så mye sånne automatiske reaksjoner som ikke trenger tanker, holdt jeg på å si. Altså, det bare blir slik. Poenget mitt var at sånn ifra rundt 25 års alder, så har jeg hatt følelsen da, og da mener jeg hår bid i morgen, at jeg starter dagen med å flyge foran et tog. Sånn oppleves det i kroppen min. Rett og slett en angst for å bli nedpløyd hver dag? Nei, altså ikke noe angst for å bli nedpløyd, men altså, det er bare intens. Altså, kall det du føler deg møkka sliten, men at kroppen står allikevel på full gass. Du har ikke ro. Nei. Nei. Du har lyst til å slappe av, men kroppen går opp. Ja.
Og det tror jeg handler litt om det at jeg brukte så jævlig mange år som jeg stod og bare beit i meg og ja, holdt ut og overlevde, ikke sant? Mm. Og da kan du si at jo, da ligger det jo en tankerekke bak her i forhold til hvorfor det ble sånn da. Men det ikke den som ligger ytterst. Så for min del så er det jo det å tørre å stoppe opp og se hva skjer. Mm-hmm. For det jeg er litt på ytre lag redd for er jo at når jeg vil gjøre sånn stresset, at det føles ut som kroppen skal døbe når du slår ta. Men han gjør jo ikke det. Ja, han bare lader seg opp. Han lader seg opp. Og sånn som jeg erfart i dag, så var det jo egentlig ganske behagelig. Det tok jo cirka 17 minutter før han skrudde seg på at. Mm. Men det var 17 minutter av. Mm. Og det har vært investeringen å sitte opp den kroppen og vagle. Ja, ja. 17 minutter er bra. Kanskje 18 neste gang. Ja, han kroppen mener jo at jeg skal begynne med å ta hjemme han da. Ja, så bra. Og det har nok rett i, men der er risikoen større. Fordi at, eller risikoen er ikke større, men i huet mitt så er den det. På hvilken måte? Hva? Når jeg reiser hjem så er pappa. Mm. Det er et ansvar. Mm. For unga mine så er jeg i hvert fall redd for å miste maska. Mm. Det er ikke at de skal se at pappa begynner å grine. Nei. Men det er nok noe jeg må begynne å utsette meg for. Mhm. At, men føler du at den vaglinga kan gjøre at du begynner å grine lettere for en unge? Er det det du føler på? Eller? Ja, fordi at når det du det kommer som regel noen følelser på turen når kroppen begynner å roe seg. Ja, knyte opp litt sånn. Ja. Ja, altså spør deg selv når du er glad i august, kjenner du det i kroppen din eller kjenner du det i hugget? Prøv å smil, kjenn noe som skjer. Ja da. Det er veldig mye med positur hvordan du går og ja. Alt for dårlig på det, men jeg vet at jeg skal gjøre det. Jeg prøver å ha fokus på det. Mm. Hvor jeg beholder skuldra, hvordan jeg holder haka, hvordan jeg går, om jeg ruller på herdeil. Det påvirker humøret mitt veldig, veldig mye. Da. Mm. På en måte jeg velger å bevege meg. Mm. Om jeg drar benet etter meg, eller om jeg på en måte er lett på sprang. Mm. Så kan det være påvirkende på energien i løpet av dagen. Det kan det. Poenget mitt var at følelsene våre som sitter i kroppen, mm. vi lagrer dem i kroppen. Mm. Ikke at jeg har skjønt hele greien da, men... Ja. Men igjen da, kommer ikke følelser, alt kommer jo utgangspunktet som et tankemønster. Og det som er en sånn kjempeutfordring er jo ofte at vi legger til oss, at vi på et eller annet vis kobler, tror jeg, nerver i hodet i feil retning, noe som har gått da på en måte for at vi har gjort en ting på bestemt. Vi har valgt å gå og knyte oss. Mm. Vi har gått og skjult det. Mm. På en eller annen måte så kobler vi kroppen så at det blir automatisk. Mm. Altså det gode gamle automatlege. Mm. Så det vil si at når du sklir en trapp så høgger du tak i et eller annet rekkeverk uten å tenke om det er automatlege. Ja. Og det går også an å trene opp automatlege. Mm. Det er liksom en grunn til at boksere står veldig mye med hoppetau. Er for å trene det. Mm. Stå på en måte og slå på sekk eller puter, sånn at du går i en transe. Mm. Til slutt så på en måte så kommer det et eller annet mot deg. Mm. Du ruller under og slår tilbake uten å tenke. Ja. Og da begynner du å få hurtighet i det. Ja. Men det er liksom noe som krever 10.000-vis av repetisjoner. Ja, ja. Men i en sånn angstdannelse så kan det ha blitt sånn at du har på en måte trent hjernen din ja, ja. Til at den reagerer på den måten han gjør. Uten tvil. Uten tvil. Går det ikke an da å avtrene? Uten tvil. Klart å gjøre det. Hadde jeg ikke hatt trua på at det gikk, så hadde jeg i hvert fall ikke suttet her og pratet om angst. Hva tenker du i fremtiden, og hvordan skal du jobbe med det nå? For det er jo som vi pratet på tidligere, at alt henger på oss. Ja. Altså, du kan jo få en klapp på skuldra, og jeg kan ha trua på det, men du, det er du som gjør arbeid, liksom. Absolutt. Det er du som stelte deg her nå, og tok heisen opp og kom inn, ja. Og ingen andre som gjorde det for deg. Nei. Så bare det er jo en seier i seg selv, og altså, gudene vet hvor mange som kommer til å høre på dem. Det er ganske mange tusen mennesker som hører det. Mm. Og du skal ha litt baller for å stå frem sånn. Ja, jeg har baller. Ja. Jo, nei. Hvordan jeg skal jobbe, altså, greia mi handler nok mye om å tørre å begynne å kjenne etter i stedet for å på døde liv ikke skulle kjenne etter, for det er det som er
problemet, ikke sant? Som jeg pratet at jeg... Når du sier kjenn etter, så når du får angsten, så kjenn opp på den jævla angsten. Ikke prøv å gjøre alt du kan for å rømme fra den, det ja, det du mener? Ja, ikke ja. Blokk det ute. Nei. For da skaper det det der mønstret. Sånn, ja, ja, for det bare forsterker. Ja, knyter seg i kroppen, ja. Ikke sant? Ja. Annen ting, når jeg hoppet ut fra min psykiatriske sommerferie, så hoppet jeg rett ut i en arbeidstrening. Ja. Jeg sto da per dag uten jobb og hadde en kompis som Ronny, som fiksa meg en arbeidspraksis. Det var gull. Der møter jeg masse utfordringer, ikke at jeg ikke bruker meg på jobben, men jeg er kanskje av typer som blir litt fort for giret, ikke sant? Vil for mye, blir litt stresset. Mm. Så der har jeg også en greie med at kinn etter når jeg blir kje. Det er ikke så jævla kult for oss kara som skal orke og tåle alt. Gi deg før du smell. Ja. Ta meg pause i stedet for å gå til knekk, liksom. Mm. Ja, det er ikke dumt. Ta seg pause og skravle litt for folk. Men det er ikke alltid så lett når det... Når jeg har stått og spennet meg opp, så har ikke jeg så jævlig mye behov for å prate lenger, for da er jeg egentlig bare så stresset i meg selv at det... Ja, du kan prate med meg, men du kunne sagt kyss med ræva, jeg hadde fått meg akkurat det samme. Ja. Så det er noe med å begynne, det er noe med å ta utgangspunktet for det er og begynne å jobbe utifra det, i stedet for sånn jeg skulle ønske det var. Mm. Men igjen da, du har jo nå startet med arbeidspraksis. Ja, ja, absolutt. Ikke minst. Absolutt. Det er ganske bøst. Men det er jo som sier å finne den balansen når, ja. Hvis jeg skal ha noe metafor, noe, hvis jeg skal forstå, altså, jeg kan på en måte presse på med ting. Mm. Og si folk, nå må du roe deg ned, så møter du veggen snart, liksom. Mm. Og så det blir mørkt en vakker dag i august. Mm. Og sier, nei, jeg gjør ikke det. Og grunnen til at jeg kan kunne påstå det, er vel at jeg dyttet det så langt så mange ganger før, så jeg kjenner litt lusa på gangen. Mm. Jeg vet når jeg må skru av telefonen, og rett og slett bare se på tv-serier. Mm. Et døgn eller to. Ja. Kobler ut. Ja. Fjerner meg. Ja, ja. Og den føler jeg at jeg har fått kontroll på nå, kanskje bedre i et voksent liv, ja. Enn jeg har hatt tidligere. Men det er jo igjen med å ta pause, finne, når går vi av gassen? Ja. For ellers får du den storsmellen, så er jo på en måte ettermatta ganske mye mer dramatisk. Absolutt. Enn om du hadde gått av en liten time eller to eller en halv dag. Og det er jo ikke farlig å pushe seg selv hvis man bare lærer seg hvordan man kan gjøre det. Ikke sant? Og når det gir seg. Ja, ikke sant? Og det er kanskje litt komplementert nå da, når du skal drive og jobbe. Du har lyst til å være med og bidra, og du har lyst til å yte, du har lyst til å produsere det samme som andre. Det er litt utfordrende når du har en kropp som i utgangspunktet ønsker å stå på 24/7. Ja. Fordi at det er jo nettopp det med å få til å hvile som er utfordring nummer én. Mm. Så i dag så har jeg faktisk... Ja, jeg har mestret noe i dag, for jeg restet på Gjesnestranda og fyrte med bål. Oi! Hadde meg matbakke og slik, etter fysioterapeuten før jeg skulle hit. Kult! For jeg tenkte at... litt meditasjon. Jo, men jeg er en skaukar. Jeg liker meg ute. Ja. Så da susa jeg og dusa alene, og det var godt. Det er sånne ting... Det er nok... Tiden jeg ikke er på jobb, bør jeg nok være flinkere til å bruke på sånne ting. Kvalitetstid. Komme seg ut, altså det er jo det som er litt sånn snedig, men når ting er psykisk, altså jeg vet så jævlig godt mange ting jeg har fryktelig godt å gjøre. Mm-hmm. Men du klarer ikke det når du er syk, av ut. Ja, du får ikke lov å kalle det syk. Nei. Jeg kaller det en tilstand, jeg. Tilstand? Ja, ja. Sykelig, altså jeg vil ikke kalle det syk, for det, jeg ser ikke slik på det. Nei. Jeg kan være med på at det er en lidelse, men ikke sykdom. Kult. Nei. Da dytter jeg, så da føler jeg dytter så mye ansvar for det unna. Godt poeng. Ja. Ansvar må du ta. Ja, hvem andre skal gjøre det? Nei, det er ingen. Nei, nei men det er jævla snedig. Vet hva som er godt for en, men så vanskelig å gjøre. Altså, det er liksom, du kan tenke deg et råder, ikke sant, som kommer ut på vegen, mm-hmm. Så kommer en bil. Ja, lyset. Stirrer i lyset til det smell. Ja. Litt av samme greie er, du blir litt sånn paralysert av... Du vet hva du skal gjøre, men du skjønner ikke at du skal gjøre det. Du skjønner at den skal gjøre det, men han klarer liksom ikke å bryte... Altså, det handler jo om å bryte mønstret, ikke sant? Mm. Nå tenker jeg meg her, eller nå sanser jeg meg her i kroppen, nå stresser jeg meg, altså... Som jeg har gjort før i dag, da. Ved at jeg skal hit, ikke sant? Ja. Men... altså, det handler om, som jeg sa, let it go, altså, gi slipp på det. Mm.
det er jo det som er så dritvanskelig. Det er jo det som er fasiten, det er så dritvanskelig. Mm. Ja, alt, fasiten høres lett ut. Ja, men, er det der, men det er jo noe med å ha forståelse for det at hvis du har en slags type fasit, eller i hvert fall et mønster du vet du bør følge for å kunne få en løsning på det, og da være klar på det, at jeg klarer ikke å kjøre hele registret med en gang, men hvis jeg klarer å kjøre litt av det, du nesten kom på den skauturen. Så ja. Neste gang så kommer det en med, det blir litt som en trening, ikke sant? Mm. Altså, det må gå bit for bit, og hvis du har fått deg en covering, eller du har sluttet å trene en stund, så har du en oppbyggingsfase igjen. Ja. Og det blir jo kanskje sånn du får deg, si at hvis du har hatt en periode som har vært bedre, og så har du gått på en smell, så starter du kanskje litt på scratchet. Mm. Da er det en ny runde. Ja. Men det å klare å høste erfaring fra hver runde, som gjør at du klarer å gjøre det litt mer effektivt, ha litt mer forståelse og tilgivelse for seg selv, at den ikke klarer å løse alt samme dagen. Jo, men det er jo det det handler om mye av greia. Bli litt mer grei med seg selv. Altså, selvhat er en ganske heftig sak. Ja, altså, om ikke selvhat, men det å... Altså, jeg skal ærlig innrømme at når jeg har hatt på det verste før i dag, da, før jeg kom hit, har ikke jeg sett på meg selv som modig for at jeg skal stå og prate i podd om angst. Nei. Jeg følte meg så jævla liten drittunge. Ja. Men i andre stunder så kan jeg se det mer reelt at jo, faktisk, jeg er ganske tøff som gjør det. Det er rart hvordan følelsestilstanden da, styrer deg så jævlig. Følelser er forbannet dritt. Ja, det er. Og så er det veldig ålreit også da, i mange tilfeller. Ja, ja, ja. Men det kan også være skikkelig destruktivt møkk av følelsegreiene der. Så det er liksom noe med at... Fordi følelsene en styrer jo hvordan tankene dine blir. Helt avgjørende. Ja. Jeg er veldig opptatt av liksom, å ha kontroll på hvor mye tid jeg vier følelsene, og hvor reelle er følelsene. Ja. Så de ikke føler... Og det har jeg sett på. Jeg har fått møtt masse mennesker i livet mitt, og fått vært ute mye rart. Har et interessant fortid, for å si det sånn. Men jeg ser mennesker som har opplevd helt ekstreme ting. Store mengder av det, som egentlig tilser at du bare gå og legg deg på sånn rød, slapp av deg resten av livet, for det du opplever, det er ikke greit. Nei. Men så har de på en måte bare forsonet seg med det. Ja. Se, nei, hvor går det? Det er ikke noe. De følelsene jeg vet at jeg har hatt om, det var sånn nå, men det er ikke dermed sagt at jeg tar med de følelsene jeg hadde for 3 år siden, inn i hverdagen min i dag. Det aksepterer jeg ikke. Skjønne at du lærer, altså lære seg det at det du erfarte før trenger ikke å bli sånn neste gang. Det er det det handler jævlig mye om. Men vi driver jo med videoproduksjon her. Mm. Du filmer, og så klipper du filmer. Mm. Små, korte, lange, innholdsrike, altså mye forskjellig. Mm. Og det gjør du og jeg i skolten vår. Mm. Ja, ja, ja. Vi klipper scenarier. Ja. Og det jeg finner, hvis jeg på en måte ikke er forbannet nøye med å preppe mitt tankemønster, så klipper jeg mye grøssere. Mye situasjoner som aldri kommer til å skje, som jeg bruker jævlig mye energi på. Mm. Og der tenker jeg den rutinebiten som er veldig, veldig avgjørende for meg, og jeg har sett for mange andre venner som på en måte har vært i en sånn forandringsfase. For å huke tak i den der regissøren som sitter oppe der og klipper skrekkfilmer. Ja, ja. Og det er en liten sadist. Ja. Da... Men han er våres da. Det er den. Ja. Der er jeg plutselig litt mer enig med deg, for jeg skriver jo en del selv. Mm. Og jeg ser jo at alt handler om... Det er tankemønstre, handlingsmønstre, følelsesmønstre. Mm. Men så er det å ha balla til å på en måte bryte ut av det og stå i det. Mm. For som jeg sa, at for min største utfordring er unngåelsen. Mm. Altså den sikringen. Det er godt å slippe, ikke sant? Sitter selv. Du kommer ikke til skrepet videre. Jeg går rett til vei. Du blir like forbannet lei deg når du kommer hjemme. Du føler deg akkurat like dritliten. Mm. Men da slapper jeg i hvert fall å kjenne på hvor jævla ubehagelig det var. Mm. Hvis
hvis det, kan, det er jo ikke nødvendigvis at det skulle ha blitt så ubehagelig, men det kan gå til at han klipper den der. Nei. Ja, ja, ja. Han ja, ja, ja. Skapte et scenario. Ja, ja, absolutt. Og det er disse der vi må ta litt tak i, ja, ja. Tror jeg. Altså, hva er det vi steller staten for ja, oss selv her nå? Hvilke tanker er det vi har her? Ja. Og dette er jævlig rart, og det er så naturlig. Og så er det på en måte, for et stykke informasjon da, du kan på en måte si et eller annet til meg om meg, om et eller annet. Si at du kommer med noe konstruktiv kritikk om podden eller et eller annet. Et eller annet tenkte jeg synes at jeg burde stramme inn eller skjerpe meg på eller et eller annet. Mm. Så har det veldig med å si hvilket følelsestadie jeg er i. Mm. Hvordan jeg klipper det i hodet mitt. Ja. For det kan bli, tusen takk, dette vet jeg kommer til å gjøre at det genererer at jeg får bedre på det fremover. Mm. Det er gleden meg til å ta tak i. Mm. Eller så kan jeg tenke liksom bare, hva jævla hater den der? Han bare ute og knekker meg. Sparker jeg meg når du går ut. Så går jeg og kikker litt i speilet etterpå og tenker, faen, du er bra, stygg og dum, August. Hæ? Hvordan kan det være så teit å sitte og prate i den mikrofonen? Så er de tankene i gang. Ja. For den ligger hos alle, tror jeg. Men noen ligger den litt mer tilgjengelig da. Ja. Og da begynner det å bli et kraftig problem. Mm. Så den der klippingen i hodet vårt, hvorfor driver vi med det? Mm, nei, det kan du si. Hvorfor ordnet skaperen at det ble sånn? Jeg tenkte på en ting når du begynte å prate med dette der, og det er fellestrekk når vi snakker om psykisk helse, så snakker vi om den skammen. Skam, ja. Ja. Veldig mange er opptatt av at det er skam ute i forhold til det å slite psykisk, og det tror jeg ingenting på. Jeg tror fryktelig mye av den skammen den ligger i egen maga. Mm. Og jeg må være så ærlig og kjenne på at det er jo det som er mye som stopper meg, altså at hvordan jeg tenker at andre reagerer rundt meg, at det jeg sliter med så enkle ting, ikke sant? Mm. Som gjør at jeg blir drit frustrert. Mm. Og så ender jeg opp med å egentlig bare bli forbannet på meg selv. Mm. Helt bortkastet, men da er vi inne i de tankerekken som du snakker om. På klippinger. Ja, ja, da lager vi en historie. Men skam er jo veldig sånn, det er en komplisert sak. Mm. Skam eller selvsyn. Mm. Det er ganske, ganske sykt, og det kan spille inn. Og det bare vet sånn... vi begynte jo med type vlogg for type halvannet år siden. Og så har vi på en måte den podden vi har nå. Ja. Og det var villig til å stå... Altså, hvis jeg stikker opp mot her, og vi har ikke mye bilder av meg når jeg var yngre, altså. Jeg har aldri vært sånn veldig komfortabel med mitt eget utseende. Nei. Jeg har ikke vokst opp et liv der jeg følte at jeg har vært pen eller noe. Jeg har rett og slett vært ordentlig, ordentlig misfornøyd med det. Mm. Og derav så har jeg heller ikke vært så glad i å blitt avbildet eller noe, for jeg synes det har vært en skam å se på meg selv. Og så brøt jeg den barrieren når jeg begynte å vlogge og podde. Ja. Nå sitter jeg til spott og spe, ikke sant? Men det var jo først det, på en måte, når jeg drepte den skammen. Da tenkte jeg at okay, dem som ønsker å reagere negativt på det du og jeg sitter og prater på nå, dem får gjøre det. Og så er det kanskje noen som opplever det positivt, kanskje er det noen som synes det er interessant det vi prater om, kanskje vi hjelper noen nå i å skape en ny tankerekke, så får dem gjøre det. Men det er frivillig å ønske å høre eller se på oss. Men det var en avgjørelse jeg måtte ta rimelig kraftig. Helst hadde det aldri blitt noen podd. Hadde jeg følt skammen, så hadde jeg aldri podda. Jeg hadde aldri trykket release. Nei, men det synes jeg er tøft, for det er nok der det har hengt litt av meg, altså tørre å hoppe videre, tørre å gi folk, altså det handler jo litt om å gi folk en sjanse også. Og gi deg selv en sjanse også? Gi meg selv en sjanse også. Ikke sant? Om søndagen så, ja, da hadde jeg hatt datteren min, jeg har en datter på 9 år, og så har jeg stedatter på 8,5. Når jeg er skikkelig kjei, så er ikke... Jeg elsker dem over alt på hele jord, men det er... I helgen tror jeg var til stede med kroppen min der, men that's it. Hva surrer i hodet ditt da? Det som surrer mye i hodet er jo at hvordan skal jeg komme videre? Ja. Det er det som surrer mest i hodet mitt. Ja. Men spør meg heller, hva kjente jeg i kroppen? Mm. Jeg var konstant kvalm gjennom hele helgen, altså... Helt sånn, jeg ba jo deg dempe lyset da, før vi startet her nå. Altså jeg er sykt lyssensitiv, jeg er sykt lydsensitiv.
med to crazy jenter i 8-9 års alderen, og de skal ikke dempes til at pappa har angst. Nei. Nei. Så noen ganger så blir det for mye. Så når jeg kjørte hun hjem til sin mor på søndagen, så tror jeg det gikk, altså jeg tror ikke hun merket noen ting, for jeg ganske god på å kamuflere. Ja. Ja. Men det gikk nok cirka, ja, 15 sekunder fra jeg hadde satt meg i bilen og begynte å kjøre, til tåren bare sprutte totalt ukontrollert. Sånn totalt, så bare ja. Bøhu og bare tårer bare. Ja. Så gikk nok cirka 90 sekunder til, så veivet ned ruta og spydde som en gris. Ja. Mange ganger. Sånn stod det på i 2 timer. Da fikk kroppen min roa seg. Når gutten her som sitter, når jeg kjører bil, så er jeg livredd for å, da må jeg slappe av i kroppen min. Eller livredd for å svime av, for det er jo ikke noe særlig når du kjører bil. Nei. Når jeg startet å kjøre bil, så tenkte jeg ikke en tanke over det. Jeg satt bare og slapp av. For da hadde jeg fått regulert meg selv. Mm. Det er nok en greie som jeg gjorde mye av når jeg var innlagt, som jeg må starte med. Jeg kan ikke strukturere alt og vigle bort alt. Det er mye følelser som ligger fra før, som bare trenger å komme. Mm. Kroppen vår har... Kroppen og hugget har en fin måte å reparere seg selv på hvis vi tillater det. Mm. Ja. Jo, kom hjem, og etter hvert så kom jo kjæringa hjem, og... Hun lurte på hvordan det hadde gått, så sier jeg, det kan jeg fortelle etter at hun lillefrøken har lagt seg. Mm. Jo, og forteller hvordan det skjer, og da starter jo tutinga igjen. Da. Mm. Men på 39, de griner ofte. Ja. Noen av oss. Det handler jo om fortvilelse. Faen, jeg vil ha et godt liv. Ja, det sier seg selv. Ja, for faen, jeg vil ikke at tida mi med unga skal handle om at jeg skal holde ut for at jeg er helt kakekjei, ikke sant? Ja. Og prate litt med hun, og det nyttige for meg som jeg gjorde det etterpå, det var at for meg så er det vanskelig å vise følelser. Mm. Jeg har alltid vært henne som har tatt imot andre, hørt på andre, gitt råd, tørka snør. Mm. Ja, det har jeg vært jævlig god på. Mm. Men selv så har jeg ikke erfart nok det at det er ok å vise følelser. Mm. Så jeg spurte hun, synes du at det har vært mye? Nei. Nei, for jeg kan gå opp og legge meg i senga liksom, ja, og grine, ikke sant? Ja, ja. Altså, den byrdebiten da, ja. Når du selv tar plass med det du trenger, altså, jeg fikk en jævla god klemme etterpå, det var, da føler du deg nær et menneske, at da er den ensomhet, altså den fengselsbiten. Da har du delt det med noen. Ja, og det handler, altså jeg tror, når det kommer til psykisk helse, så tror jeg det handler jævlig mye om å, eksponere seg på det vonde, og at folk rundt deg tåler det. Mm. For da oppretter du en trygghet som gjør at jeg tror følelsen etter hvert feider litt mer ut. For du er egentlig bare en normal. Mm. Om du skjønner hva jeg mener. Mm. Nå prater jeg ut av ræva mi, som jeg pleier å gjøre alltid. Ja. Så du må ikke finne opp å høre på meg. Men hvis jeg skulle satt fingeren på noe, så mener jeg at du har for mye fokus på kroppen, og for lite fokus på tanker. Mm. For du får det du tenker. Mm. Det er en universell lov. Ja. Så jeg vet ikke om du kan føle en slags trygghet ved at altså, hvis det begynner å bli trått i skolten og tanker, og så får du en fysisk reaksjon, så kan du forholde deg til det på en helt annen måte enn at ting går ut av spinn i hodet. Er det, altså, flytter du fokus? Jeg vet det, når jeg var yngre og hadde det mye vondt i huet, ja. Så var jeg jævlig god på å plage meg selv. Det var den beste releasen, altså for fysiske smerter, ordentlig til det ekstreme. Det var en lettelse for meg, for da fikk jeg fokus på de smerten, på den kvalmen, eller på det som var i fysisk i kroppen, de spenningene i kroppen, ja. Så kunne jeg tenke på det. Og så slapp jeg å tenke så mye på de tankene. Altså, jeg vet jo at jeg dytter bort tanker, men samtidig så vil jeg si nei, August. Mm. Altså, jeg kan jo ikke, altså, jeg kan ikke si hverken ja eller nei. Det vet jeg, ja, for jeg vet ikke. Nei. Men hoppe tilbake til de 3 intensive månedene, da, som jeg lå innlagt, med en jævlig dyktig psykolog.
det er fryktelig mange som har kaklet til meg som behandlere. Mm. Og de har fortalt meg hvor kontroll jeg har og sånne ting. Mm. Kom til en som viste meg det. Mm. Jeg har et lite filmklipp jeg kan vise deg fra en setting etter at vi er ferdig med podden. Mm. Og han sier at at jeg har en form for kroppsfobi. Når han kjørte revva ut av meg, så panikkanfallet. Jeg hadde et panikkanfall som varte i 40 minutter, tror jeg. Hvordan ser et panikkanfall ut for deg? Nei, jeg så det jo ikke da, for jeg satt jo med øya igjen. Men ja. Det som var så jævla sykt for meg, det var at jeg satt med armen sånn. Altså, greia var lukke øva, og så slippe alt i kroppen. Fordi at når du har hatt jævla mye angst, så er du er fryktelig god til å spenne imot. Ikke sant? Ja. Så jeg skal slippe alle spenninger, og jeg skal fortelle han og jeg opplevde. Og etter verst så fikk jo da så angsten begynne å rive. Kjenner den i forskjellige områder i kroppen. Mm. Og så begynner han plutselig å slippe opp litt. Jeg husker så jævlig godt en gang når han kjørte møkkatur med meg, men han fikk lov også. Mm. Så spurte meg en gang, hva er det verste som kan skje, sin? Da bare sto jeg opprest uten å skulle gjøre noe. Og jeg fikk så angst, så jeg ville sitte. Så sier han, nei, du skal ikke sitte. Hva er det verste som kan skje? At du må spille så jævla dumme spørsmål, din forbanna kuk, sa jeg til. Mm. Der hadde du tona. Mm. Og jo, satt der, skulle følge de spenningene, forklare hva jeg kjente. Så plutselig så begynte jeg hyperventilere noe så inn i helsike. Men samtidig så var jeg jævla til stede. Men så, armen min, den kom til seg selv, altså opp slik, mm-hmm. uten at jeg hadde styring over det. Jeg tror kun det var venstre armen. Pustet du dårlig da, eller? Så det var lite oksygen? Nei, jeg hyperventilerte noe voldsomt. Ja, ok, så da fikk du ikke, ja. Det kan også være en fysisk reaksjon at du trekker opp armen. Ja, nei. Lite oksygen det, for meg så var det noe utenfor min kontroll, da. Mm. Jo, og så etter hvert så det var så intenst, jeg husker ikke så jævla mye detaljer der, men dette går da etter hvert over, og roer seg ned, vi skal begynne å avslutte, og det jeg oppdager da er at jeg kjenner ikke en drit ifra hofta ned. Helt fødseløs. Jeg klarer ikke å flytte beina mine, og jeg blir dritredd. Hva synes jeg selv? Jeg har aldri vært så redd i det opplegget. Altså, og jeg stelte seg nå liksom. Jo, men altså, da er vi tilbake til epilepsien. Jeg har opplevd som, jeg tror jeg var 10 år, da var jeg lam i 3 kvarter, hele venstre halvdel. Kunne ikke røde noen ting. Sjukt. Og det er ikke rart den blir redd etterpå. Nei, og det som er, du dytter hele tiden inn på tanker. Jeg dytter tilbake til kropp. De snakker om kroppen som husker, og kroppen som, altså kroppslige traumer. Mhm. For en gutt da, som på en måte prøver å glatte litt over at han er ikke så bekymret over altså, anfallet, det er ikke så skummelt, men jeg tenkte jo mer på det enn jeg sa noe om, ikke sant? Og samtidig med at når du har et sånt anfall, så er det så intenst at det er ikke sikkert du behandler det ferdig i hugget, mm. og da setter seg histen og pisten. Så han sa at for meg så virker det som du utviklet rett og slett en kroppsfobi, fordi at jeg, som du sa i sted, jeg overvåker kroppen min noe voldsomt. Jeg har stålkontroll på alt som skjer inn der og får med meg alle de små detaljer og forandringer. Og det mente han at kunne plasseres til epilepsi som barn. Mm. Men selvfølgelig, det er summa summarum hele dritten. Det er både tanker og det er kropp. Mm. Men det jeg opplever når jeg snakker med veldig mange andre om angst, det er jo, som jeg skryter, en moderne kar som går i noe som heter angstringen. Mm. Det eneste vi gjør der er jo å dele, ta egne opplevelser. Legge deg erfaringen. Ja, finne ut at du ikke er den eneste og diverse sånne ting. Men samtidig så opplever jeg at jeg er veldig annerledes på mange områder. Mm. Fordi at jeg er så jævlig kroppslig. Mange snakker så mye om tanker. Mm. Og jeg også har tanker. Mm. For all del, og jeg har huekjør, for all del. Men det er så, altså, jeg har søttet som huet er helt tomt. Mm. Jeg har en god følelse i magen, men kroppen står like forbanna på, og det gjør like forbanna vondt. Mm. Så
jeg tror det handler om et nervesystem som har stått jævla på i lang tid, og jeg har brukt aktivitet for å distansere meg. Mm. Det er jo det som skjedde når jeg ble lagt inn. Du får et rom, et jævla fint rom for øvrig, men du får jævla mye tid. Mm. Tid til ro. Du blir oppfordret til å finne ro. Mm. Jeg husker de 6 første ukene jeg lå inne der, jeg spydde 40 ganger, minst. Det er jo et angsttrykke. Mm. Angsten som øker når jeg slutter å være så aktiv. Det virker, ja, det virker jo sånn på meg på en måte at du bruker kroppen og kroppslig opplevelse, følelser, tempo, energi for ja. Å flykte fra angsten. Ja, helt riktig. Så på en måte... Det er det å finne den nøkkelen der, da. Hvor jo, hvor men da er vi tilbake til den der viglinga på ryggen, da. Ja. Tørre å lande at. Ja. Altså, du kan tenke deg selv, når du svever lenge, så blir du redd for å lande. Mm. For det er noe jævla ukjent. Ja, klart det. Og det jeg opplevde når det... det jeg lærte her, da, som han var så opptatt av, var å lære at angst er for det første ikke farlig. Nei. Det vet jo alle også. Men... Når du opplever angst, kjører på, så går du opp til et visst nivå, så er det nødt om å flate ut, og så er det nødt om å synke etterpå. Ja, etter en sted så må du lande. Ja. Så han spurte meg om jeg hadde vært borte i eksponering, eller fysisk eksponering i forhold til angst, nei, panikklidelse. Ja. Nei, sier jeg. Nei, men det er bra. Da skriver du på liste over de fysiske triggere du vet du reagerer på. Mm. Pust er jo nummer én, så... Vi hyperventilerte da 3 ganger 2 minutter ja. Etter hverandre. Det var helt jævlig. Men da fikk han meg så høyt at han fikk meg over toppen, så jeg flatet ut igjen og sank. Ikke ja. Sant? Greia var at kroppen skrudde seg så fort på igjen, fordi at den er så vant til å være oppe der. Mm. Så ja, jeg trenger nok å trene opp kroppen min på å tåle å være nede. Mm. Det vet jeg jo på psykiatriske avdelinger og sånn, så, og det er jo noe som begynte i USA, så har du sånn type kuledyner ja. Så folk som får angstanfall, så legger ja. Du på så den veier noen kilo, og så ja. Trykker du på en måte, at det trigger kroppen på en måte da, ja. At det kan også være med på å roe ned den indre følelsen. Ja. Ja. Det har jeg vært med og brukt sammen med pasienter. Ja, ja. Og det er ganske sånn dramatisk effekt på en måte, det med på en måte at de føler seg litt sånn innpakket og sånn. Få trykt litt på. Mm. Ja, det er mange veier til ro. Man må bare, altså, greia er jævla mange år så har jeg drivet og spurt så jævlig mange og søkt råd utantil, og det blir helt feil. Mm. Du må finne ut selv. Du må bruke igjen et jævla gullkorn, han psykologen sa til meg at jeg vet ikke hugget også som gjør meg godt. Kinde i kroppen. Mm. Og det er noe med å begynne å lytte til seg selv at altså kinne, hvordan reagerer jeg på ting? Mm. Nå er du jo på rett vei der da. Du er jo, altså, du har gått til behandlinger, du er ute i jobb, du sitter i podcast nå. Ja. Altså, du føler jo på ting nå. Du tillater, ja, ja, ja. Du snakker om det. Ja. Til veldig mange mennesker også. Så, og det er veldig sunt. Ja, det tror jeg da. Jeg tenker at, som jeg har sagt hele tiden... Face your demons. Ja. For meg så er det litt en sånn egotripp, fordi jeg har brukt så jævla mange år på å bare dytte det ned, og det dytte ned ditt eget ego til du føler deg som en liten fis. Men jeg tenker også at det handler litt om at det er viktig å prate med det her, altså. Og det er viktig å tørre å prate om det jeg får. Hva er selvfølelsen din? Hva synes du om deg selv når du våkner om morgenen? Når du ser deg i speilet? Hva ser du? Hva ser jeg? Ja? Nei, men altså, da er jeg mest opptatt av stresset mitt. Så du ser stress på en måte? Ja. Jeg ser stress. Mm. Altså, selvfølelsen min kan være så liten at jeg ikke kan skjønne at noen er glad i meg. Mm. Men samtidig, når det er mer rasjonell i huet, så vil jeg inn ha hatt en best kompis som meg selv. Mm. Mm. Så det kommer an på hvor jeg er enn i meg selv. Ja. Men igjen så viser det hvor utrolig mongolide disse følelsene kan være. Da. Men du har muligheten til å føle deg bra? Ja. Ja, det har jeg. Så det er bare å få til mer av det, og mindre av det andre? Ja, for altså, når stress er borte, ja. Så vet jeg jo at jeg er en bra fyr. Mm. Har det vært noen ting du
merker du har liksom trigget på i positiv retning når du har stresset? Og så har du noen rutiner for når du begynner å kjenne, hva pleier du å gjøre? Det er det som er problemet da. Jeg flyger alt jeg kan. Ja, ok. Ja. Ja, så du har ikke på en måte... Det er det jeg trener på nå. Mm. Å prøve, som jeg sa, eksempel på jobb, ikke sant? Mm. Kinne etter, ok, det er teit å reagere på at jeg blir varm, og jeg kinner at jeg får angst av det, men nå må jeg faktisk stoppe opp litt, jeg, for det blir for mye for kroppen min. Mm. Selv om de åtte andre fortsatt, og det ergere ego mitt, når jævlig at ikke jeg kan helst ligge to ak foran dem. Mm. Det er jo knakende interessant, for det, når du har angst, da, når jeg ser på deg nå, da, så ser du helt vanlig, normal gubbe ut. Mm. Jeg ser ikke at du har... Jeg er så gammel, jeg vet. Å, Gud, nå blir det 39 da. Nå skjedde ting, altså. Men jeg kan ikke se angstlidelsen din Nei. Ved å se på det. Nei. Og da må jo det også gjøre litt med selvbildet, hvis du da på en måte må backe ned, for at nå klarer du ikke mer. Og så, en ting er det, hvis du da mangler en arm, liksom, se at du, jeg får ikke løftet den stangen, for jeg har en arm som jeg mangler, og så er det på en måte veldig sånn, synlig, oppå vet at det er i orden, la han være, sånn er det, men på en måte når du ikke ser noe, så har du følt at du blir dømt på det? At du har blitt misforstått, eller føler du på det på en måte? Nei, men greia er at jeg har ikke selv tørt å sette de grensene som er riktige for meg selv. Nei. Kall det en litt sånn, ja, valgt offerroll da. Mm. Og det er jo der jeg må tørre å bli tøff. Mm. For ja, det er pissvanskelig å sette de grensene når du føler de er så lave. Mm. Det er ikke noe koselig, ja. Nei, også på ting som egentlig skal være så jævla hverdagslig å kunne gjennomføre, men som jeg føler at jeg sløs for hår millimeter et egg. Mm. Og det er, jeg tror det er der jeg har håndtert dette her litt feil. Mm. At jeg har sløs så jævlig. Mm. Setter du pris på hver millimeter du har tatt da? Nei. Nei, ikke sant? Jeg stopper ikke opp og reflekterer over det, det er helt tatt. Klovn. Klovn, ja, det er helt riktig. Ja. Der kan vi begynne da. Der handler det om tankemønster, for jeg ser kun på det som mangler. Ja, det er jo helt lattelig. Ja, det er så bortkastet energi, så jeg får ikke sagt det på en pen måte, tror jeg. Nei. Der er det klovn som må inn. Men, altså, hallo. Bare det at du sitter her nå i dag, er nok til at du skal være stolt sin hana etterpå. Men det igjen er, du har ikke noe med angst å gjøre om, du har noe med menneskelige greier. Vi er noe grådig jævler, og så glemmer vi det. Det er mange sånn som jeg sitter og sutter opp i hodet mitt innmellom, og så flyr jeg litt opp da. Så ser jeg ned på med kråkeøyene, og så ser jeg ned, så bare slapper litt av kamerat. Dette har gått ganske bra. Mm. Du har ikke så mye å være sur på deg selv for. Nei. Dette har jo gått riktig vegen. Jeg har tatt det i millimeter jeg har tatt. Mm. Det er greit at jeg har ikke tatt kilometer, jeg har ikke tatt mil. Jeg kunne garantert og hatt gjort mye, mye mer ut fra det potensialet som kanskje ligger foran meg, eller jeg har. Mm. Men det jeg har gjort, det har jeg gjort. Ja. Og jeg har vært å gjøre det. Ja, men det er der jeg er sur da, for jeg vet jo at jeg sitter på så mye ressurser. Jeg vet at jeg har så mye å gi. Ja. Og det er derfor det er vanskelig å ta og applaudere de millimeterene som blir gjort, ikke sant? Ja, men det er jo vegen ditt, fader. Ja, selvfølgelig. Det er vegen til det du kan gi. Jeg reflekterer over dette der, som du sier der, mange unger daglig. Ja, så bra. Det er fortsatt like forbannet vanskelig. Ja, det er vanskelig. Det er... Men du skal være glad for de millimeterne. For de er ikke lettkjøpt. Nei. Og en lettkjøpt meter er ikke verdt så mye som en tungkjøpt millimeter. Ja. Så på en måte, hvis vi driver på samme da, så har jeg noen andre forutsetninger, så har jeg en framskritt som du ikke har, så kommer det bare gratis. Mm. Bare datt i fanget på meg, jeg har ikke gjort det egentlig særlig for det, det bare kom. Mm. Det har ikke vært så mye som den der centimeteren du tok, kontra min meter. Nei, det er blod, svett og tårer, vet du. Men der tror jeg det går litt på, for å være enkel da, naboen har større campingvogn enn meg. Mm. Altså, vi sammenligner oss. Ja, det er naturlig. Det er naturlig. Og det er jævla dumt. Mm. Det er ikke lett å ikke gjøre det. Nei, det er det ikke.
Men det er ganske stor forskjell å sammenligne meg med hva du har oppnådd, og la det bryte meg ned. Og akseptere at jo, du har en større campingvogn med. Jo, jo. Du har gjort det bedre der. Men ikke sant, husk på at... Det kan være motiverende også, ikke sant? Det kan være motiverende at jeg ønsker å drive, men på en måte at jeg setter meg ned da, tenker jeg, fy faen, for en dustere, August. Ja. Du er jo en bra klovn. Hæ? Når han har fått dette her, så har ikke jeg fått det. Hæ? Det er ikke sånn du, det er ikke sånn du får den største vogna. Nei, absolutt ikke. Men hvis vi hopper litt tilbake over til hva vi snakket om før, så snakket vi om en gutt som ikke ville være som var, ikke sant? Som hadde... Ja, ville være. Mm. Altså, ville være kongen på øven, men ja. Ikke var den typen. Så jeg tror det kommer litt derifra. Altså, det kommer fra selvbildet ditt. Tror jeg. Tror du det er mange som... Som føler at de er i mål? Ja, eller at de er den de har lyst til å være? Nei. Jeg er redd vi kommer til å flytte den grensa. At vi, la oss si, hvis jeg har et mål nå, da, så oppnår jeg det målet i mai. Så innen jeg kommer dit, så har jeg et nyttet som går frem til desember. Og innen jeg har nådd det målet, så setter jeg et nyttet. Og det kan jeg bli litt sånn redd av, for når skal den slutte å mase? Når er det godt nok? Ikke sant? Godt poeng, men det vanskelige med dette der samtalen her, da, August, er jo at nå sitter jeg sitter jo stort sett hele tiden og beskriver følelser, og du sitter med det rasjonelle. Mm. Det gjør jo at du vinner hver jævla gang. Nei, det er det som gjør at samtalen blir interessant, for, ja, det, gjør det. For det går an å ha en mellomting. Ja, absolutt. Så jeg burde kanskje hatt litt mer av den følelsebiten. Mm. Altså det er en sånn der, kanskje jeg er litt ekstrem på andre siden, og så er du ekstrem på den andre siden. Ja, ja. Men en sånn en middelvei hadde vært en jækla årlig skapning. Skal lage unge min da? Ja. Jeg er redd å bli drittunge. Ja, det tror jeg også. Lufta møk støt. Ja. Ja, nei, ja. Selvfølgelig, altså det, for alle folk så er det balanse i seg selv og livet det handler om. Åh, ingen jævla, men det blir da vel aldri noen balanse. Jeg klarer da vel ikke å drikke kaffe i en fornuftig måte engang. Jeg tror jeg drikker 2 liter om dagen, ja. I hvert fall. Da skulle du sett meg hvis jeg hadde gjort det. Jo, men altså, hadde jeg vært litt normal, så hadde jeg drikk 4-5 kopper da, eller 7 kopper om dagen, og så var jeg fornøyd med det. Men nei da. Når vi driver noe, så driver vi noe. Drikker vi kaffe, så drikker vi kaffe, ikke sant? Nei, det er den balansen der. Men klart, det er noe med å velge sine kamper også, da. Men, ja, for det er jo det som er dumme, at hvis en driver og skal jobbe med alt, så blir det, da blir det jo til at alt er gærlig. Da blir det ganske punktet, sant? Så er det for tynn, og så er det for tjukk, og så er det ditt, og så er det det. Nei, det driter jeg heldigvis til. Men er det liksom sånn, det å gå på Kiwin og handle, da? Nå i 2020, er det liksom nøkkelen til lykken? Går det ikke an å bestille og få det levert på trappa, hvis det er det? Altså, må han på død og liv gjøre det? Hvilken kamper må han ta? Altså, jeg vet at noen er prinsippkamper, ok? Ja. Caver du inn for den der, så blir neste ditt, og så blir neste dat. Så før du et ord av det, så har du laget dette fengselet du pratet på, ikke sant? Så sitter du på lokket avdeling. Så det er en sånn der, det er en balanse der. Men er du nødt til å være så forbanna normal? Nei. Kan ikke du bare være deg selv da? Jo, det er noe med det. Og jeg tror noe av... godt eksempel. Skal vi se, da skal vi... Ja. Vi skal litt tilbake. Når jeg gikk til en psykolog på DPS. Og poenget var jo da at det var frustrerende å slite med å gå på butikken, ikke sant? Mm. Så sier du at, ja, men faen, må du gå på butikken? Kan ikke kjæringen din gjøre den der? Mm. Folk mat i kjøleskapet. Da var jeg på butikken hele tiden. Det var ikke noe problem lenger. Nei, for det var ikke noe tema. Altså, det handler så jævla mye. Altså, takk. Det blir nesten en sånn besettelse, ikke sant? Du blir besatt av å skulle... Og det igjen handler om en forbannet kontrollbehovet som vi utvikler. Mm. Det er så jævla idiotisk, og det er så enkelt, men samtidig så forbannet komplisert. Mm. Det er rart. Og så blir det skam. Ja. For at den ikke kan gjøre ditt, eller kan gjøre datt. Ja. Det blir... Ja, nei, og så blir det nok til at, jeg er... Jeg har bestemt meg, jeg skal ikke si mann og en og hele pakka. Jeg... Sa du begge deler? Jo, men det var som brukte eksempel, og så sier jeg etterpå. Nå glemte jeg hva jeg skulle si, så da hopper vi inn. Hva er mannen for? Ja. Det er godt du kan flire om, ikke altså? Ja. Ja.
Nei, men det vi pratet på, altså det at du sluttet å ha krav på å gå på butikken, men fant du ikke trengte det, og så begynte du bare å gjøre det. Ja. For da var det ikke tema mer. Da var på en måte press, altså... Han forventet at det blir... Altså, jeg har erfart så mange ganger at dette blir ubehagelig. Ja. Og så må jeg gjøre det. Så blir det en ekstra sånn vektpinne. Ja, ja. Og da blir det i hvert fall ubehagelig. Ja, det blir sånn arbeidsting du dytter foran deg. Da. Ja, så i utgangspunktet du gjør det på 5 minutter. Ja. Men i stedet for så lar du den henge sånn, sånn en tung sånn tordensky og skolten din hele uka. Ja. Så var det egentlig gjort på 5 minutter, da. Svare på den mailen. Da. Jo, men samtidig er det like irriterende hvis du skal vakne og gjøre alt som du synes er ubehagelig om morgenen. Mm. For det styrer deg like fordømt da. Ja. Ikke sant? Der da. Greia er jo klar å... Jeg var jævla nære når jeg var innlagt på frisk. I forhold til å klare å se at... Dette, de bitene der, for dette handler om tankemønstre og handlingsmønstre. Utelukkende. Mm. Og klare å gi slipp at, ja, men faen, det ordner seg jo. Mm. For det handler så jævla mye om når du sitter i huet, klarer å gi slipp på det. Mm. Noe som har surret av øret der jævla lenge. Mm. Ja. Jeg er veldig opptatt av å starte dagen med et eller annet som er litt dritt, da. Jeg kjenner at jeg ikke liker deg så godt. da går resten av dagen jævla lett for seg. Eat the Green Frog, har du lest den? Nei. Nei, den handler om akkurat det. Ja. Så jeg prøver oppe rett før 5. Mm. Det ligger ikke nattelig for meg, for å si det sånn. Største skuffelsen jeg har, og fordervelsen er at, og det er jo på en måte ingen som kontrollerer, men det er jo ikke skrevet noe sånn at jeg må være her 4:15 eller noe annet. Nei. Men det er jo litt sånn prinsippsak åt meg. Mm. For jeg vet at jeg ikke vil det, og så da skal jeg pokker meg høre det. Mm. Men det blir en veldig sånn nedtur da, hvis jeg ligger og drar meg til 5:30-6. For da føler jeg at jeg virkelig feiler i prinsippene mine. Mm. Men du har gått der når jeg banker den opp da, at jeg er der. Altså, hvorfor er det så viktig å komme opp 5:00? Nummer en, så har du 2 timer, i hvert fall 2 timer, som jeg kan ha for meg selv med rutinen mine, gå over dagen, få kontroll på livet mitt, som gjør at jeg får en... bedre dag, en bedre planlagt dag, og så får jeg litt sånn alenetid, jeg er veldig glad i lydbøker, masse sånn glupe folk som har skrevet ting på å utvikle skolten og så videre, og det synes jeg er veldig vanskelig å få fatt i senere på dagen når jeg har fått mer inntrykk av alt som skjer da. Mm. Sånn som nå, etter vi har pratet nå, så har du gitt meg masse inntrykk, og det må bearbeides, og da er jeg ikke så påskrudd på de bøkene jeg ønsker å ha. Og så er det det at jeg på en måte har ikke lyst til å stå opp da. Og så tenker jeg at den følelsen der, på hva jeg har lyst til eller ikke lyst til, jeg har satt en plan, jeg har en kjørerute på hva jeg skal gjøre de neste årene. Mm. Den der jeg ikke har lyst til greia, den er ikke med i planen min. Jeg tar ikke hensyn til den. Nei. Og så gjør jeg det. Mm. Og så føler jeg meg som $1 million når jeg gjør det. Mm. Jeg kjenner jeg får litt dårlig samvittighet når det du forteller nå. Mm. For det... Jeg kan jo tenke de dager som jeg har fri da, som jeg ikke er på jobb. Jeg vet at mat er viktig for meg. Oh ja. Ja. For alle. For alle. Ja. For alle. Det er mental helse mat altså. Men for en person som sanser ekstremt mye i kroppen, så kan å være sulten, det kan utløse mye faenskap. Kjempesulten. Ja. Så, altså jeg ser, altså, så enkelt som hadde jeg et litt frokost og dratt meg til å gå til en tur. Mhm. For en start. Og jeg tror det var siden Jesus drev på, ja. Romer av seg gjengen. Mm. Da fant du på at dette var jævlig glupt. Mm. Ja. Det er ikke noe breaking. Det er ikke noe nytt jeg fant på nå. Det har så mye å si, å få den. Og så er det liksom, stiller litt krav til deg på kvelden. For da må jeg gjøre en prioriteringsrekke på kvelden. Jeg kan ikke legge meg 1 hvis jeg skal stå opp 5. Nei, da brenner vi lys i begge ender, så det nytter ikke. Skulle jeg stige opp 5, så måtte jeg lagt meg 7. Ja, jeg prøver å være i seng mellom 9 og 10, da, hvis jeg har mulig. Ja. Jeg synes det var veldig fint. Men det er noe jeg trent på meg. Nå synes jeg det er veldig, veldig stas. Så klart, jeg har perioder der jeg ikke er så fresh på morgenen. Mm. At jeg, spesielt nå på vinteren, når vi er på det mørkeste, så kjenner jeg det litt. Jeg blir tammere og tammere, prøver å ta D-vitaminer og sånne ting. Men jeg er litt opptatt av å straffe meg selv på de dårefølelsene
De der, jeg vet ikke helt om det passer meg i dag. Den gidder jeg ikke ha noe mer av. Så nå har jeg blitt litt sånn rundt, så nå er jeg på diet. Og måten, altså, da tar jeg det som en ketosediet, det synes jeg er en enkel greie. Kjøtt og fett, that's it. Og da har jeg bare løst det nå, for at jeg merket at jeg var så jækla suttret rundt denne dieten. Jeg synes så synd på meg selv. Det var så mye som det manglet som smakte. Hva faen er noe vits hva som gjorde det da? Så da, nei, men jeg skal ikke bli, det er noe med å holde det i hvert fall på et sånn normalt nivå da, så jeg ikke blir dårlig ut av det. Ja. Så da, da tok jeg den sjefsredaktørrollen, og så er det tunfisk og makrelle tomat på meg de neste tre uken, inntil jeg velger å holde kjeften min om å suttre. Så nå begynner faktisk makrelle tomat med majones, og smaker rimelig digg. Så gjør jeg det, og så kan jeg heller legge på litt, så skal jeg ta meg litt sånn der snask da, legge på en brokkoli eller et eller annet på sikt. Men per, ja. Ja, men da blir brokkoli, det blir et festmåltid etter tre uker på tunfisk. Ja. Klart, det er jo litt lite varierende greier. Men det er sånn jeg må gjøre det. For helst så respekterer jeg ikke avgjørelsen selv. Innmellom har jeg sett meg litt på plass. Hør du sier det at du har lyst på noe godt. Se her, kamerat. Atter en boks med tunfisk. Kos deg med den. Til slutt så blir den tunfisken god. Jo, men altså, du, jeg fjaser litt av det, for at jeg kjenner nok aldri til å gå på noe diet, men altså, det handler, altså, det å ikke, du snakker om å jobbe mot mål, altså, når dag ut og dag inn vet egentlig at den kan gjøre endringer, mm-hmm. og så dropper du å gjøre det, det handler om selvrespekten etter hvert. Du knekker den helt ned i null, ikke sant? Selvfølgelig gjør du det. Så slutter du å respekte selv, og da er det trøbbel. Selvfølgelig gjør du det. Du vet jo sikkert hva noen Arnold Schwarzenegger er. Ja. I'll be back. Ja. Det er for så vidt en fyr som på en måte virker litt dum da. Men gubben er jævlig påskrudd. Altså, han har vært Mr. Olympia, han er en av de beste betalte skuespillene, han har vært guvernør i California. Han sa det at når du legger ut fra en øy, så skal du over til et annet kontinent. Hvis du reser, går du uten kart og kompass, kamerat, så går du til gærlig. Da kommer du til å reka rundt. Sånn må livet ditt være også. Om du setter, for min del, så vil jeg si at jeg stikker ut kursen hver morgen. Og det begynner med at jeg ikke tar hensyn til de følelsene, som gjør at det har vært egentlig godt å ligge litt til, og koste meg litt. Den godtar jeg ikke, den kjøper jeg ikke. Nei. Så kommer jeg ned her, og så legger jeg en plan. Hvor vil den i dag? Det er ikke sånn at jeg skal liksom snu mye og stående på huet, men hva kan jeg gjøre for en bitte liten ting for å komme et skritt nærmere? Det er målet. Om det er år, eller tre år, eller fem år, har ikke noe å si. Men litt hver dag. Det er ikke så mye. Og det klarer vi alle. Litt. Ja, ja. Jo, men altså, den rasjonelle, fornuftige delen av hjernen min, er han skåler med det, han. Men samtidig så... Da er det han vi må prate med. Ja, det er han vi må prate med. Det er han du skal ha mer kontakt med. Men ja, ja, absolutt. Og da må jeg vigle meg ned ryggen min for at den skal få komme fram. Whatever it takes. Hugget mitt funker ganske bra da, når det får lov til å være litt rolig rundt det. Ja. Ja. Jeg har sett verre ting enn vigling. Hvis det funker, good on you. Ja, ja. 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 Det er jo ikke vigling, det går det. Jeg kjøper den. Ja, ja, ja. Funker den, så funker den. Men altså, det som er så jævla utfordrende fra når den står i en posisjon, er at ting som tar litt tid for å nå målet, det er så lett å bare drite i det. Derav planen. Skriv den ned. Ja, ja, ja. Så hvis du sier frokost, gå tur. Det hadde vært en høydare. Ja. Sånn for kropp og sjel. Mhm. La oss si, jeg vet ikke når du pleier å stå på morgenen, er helgen, eller til normalt? Helgen? Eller, ja, eller hva er normal? En dag du ikke skal på arbeid, da? 9-tida, tenker jeg. 9-tida. Ja. Ja, det kommer helt til. Stort sett så kjøres en sted 8 mye på skolen, så da er det 7:30, men ja. Ja. Hvis du sier at det er 7:30 er normal dag, da, så kan vi liksom si at gi meg 20:07, kamerat. Og så begynner vi med de 10 minutter. 10 minutter før. Du trenger ikke en time eller to. 10 minutter før. Og så går du ut og tenker på at du skal spise en frokost. Og tenker på. Eller bare sette klar skoene. Gjør det en uke. Og så gir du meg 7:15. En uke 14 dager. Så begynner vi å nærme oss etter annet. Før et ord av det, så går du med frokost i magen. Og tripper rundt.
Ja, men det begynner der. Ja, men problemet, jo, men... problemet er at vi setter oss og sier, jo, jeg vet at hvis jeg nå står opp, eter frokost og går en tur, så kommer det til å være bedre for meg i dag. Men der du er akkurat nå, så er ikke det gjennomførbart. For du har noen demoner som jobber imot det, ikke sant? Nå, jeg kan ete frokost og gå tur hver dag. Ja, så for faen du gjør det da. Det handler om å bestemme seg. Ja, ja men da gjør vi det. Ja. Og, men hvis den bestemmelsefasen tar en dag, eller en uke, eller en måned, det er egentlig rivende likegyldig, men vi må starte prosessen, og så får vi sette det på penn og papir, at dette er målsetningen. Gi meg en måned, to måneder, tre måneder, et år, har ikke noe å si. Og så gjør vi den lille endringen. Og hvis det er å flytte, si at nei, der, jeg har ikke lyst til å stå opp en time før. Flytt ett minutt hver dag da. Jo, men om jeg står klokka ni, så har jeg noe god tid til å gå tur. Og, ja, ikke sant? Ja. Altså, Er du ikke litt enig? Altså, jo, ja, men jeg er helt enig. Og jeg, altså, hva med nakin? Selvfølgelig er det gjennomførbart. Ja. Ja. Men det som skjer, og det er derfor jeg er her for å egentlig forklare litt av hva som skjer i hugget når du har angst. Altså med angst har en bestvenn som også har depresjon. Den er også alltid med i bildet når du har angst. Ja, for du kommer ikke alene. Det henger jo ihop. De danser jo dem. Og da er det jævla lett å bare tenke på at, ja, men faen, det er... Altså, du henger deg så jævlig opp i alt som mangler og alle problemer. Mm. Ikke sant? Og da er det jo, faen, det er vitsen med å stå opp og ete frokost og gå en tur, da. Det er vitsen, da. Nei, men man trenger kanskje ikke å stå opp så tidlig og gå så langt. Nei, men skjønner. Begynner. Ja, men skjønner du hva jeg mener. Ja, jeg skjønner tanken. Ja. Og det blir jo litt sånn som hvis du har en diger floke, ikke sant? Jeg begynte å jobbe som fisker, lina fiske. 500 kroker på en stamp, ja. Så går dette i vase. Ja. Ja. Så er det en sånn gammel overtro, så du skjærer ikke til lina. Dette skal grese opp i med kroker. Du kan stå der litt og... Er dette noe vits egentlig? Er ikke noe tema? Hold kjeft, gutt, og fiks det. Ja. Sett deg. Ja. Jeg hører det blåser av kaldt ute, men du kommer ikke inn til rorhuset før dette er i orden. Og da begynner du en stand. Ja. Du begynner å knoppe unger da. Ja. Og etter et tidspunkt så plutselig så har du det der... Men det begynner med den første kroken. Men den, selvfølgelig gjør du det. Første og siste. Nå er jeg sånn der... Sånn supermotør, drittsekk som driver og baser på det. Da. Det er bra det. Ja, men jo, men jeg vet at jeg trenger det. For altså... Det er, altså, for det første, det er ikke enkelt å slite med angst. Det nei, det sier seg selv. Også. For det andre, så vet jeg at det er mitt ansvar å få dette til å gå seg til videre. Mm. Og ja, jeg kan tvihølle på retten min til å si at jo, det er vanskelig for meg, men det er fortsatt, det er gjennomførbart. Ja, for det er viktig å katalysere på en måte. Det jeg kan si nå etter en stund jeg har med deg, altså du er jo ikke evneveik, og du er oppegående, og dette, altså, du er en bra gubbe. Ja. Er det noen andre i verden som har kommet seg ut av det du har? Oh yes. Ok, da får du til det. Da er det det som er utgangspunktet. Jo, men det er det som er litt sånn deilig, August, for det er en helt ny følelse å kjenne på, og den kjenner jeg ikke på hele tiden. Men når dette kroppssystemet mitt slipper, det som ofte skjer for meg da, er at da står tåren, for da skjønner jeg at 25 år med helvete, det kan faktisk, det kan endres. Ja. Første jeg tenker da er at, tenk på tida jeg kan ha med unga. Ja, så flott. Jeg har vært pappa i nesten 9 år, men jeg har ikke følt jeg vært til stede. Nei. Selv om jeg antageligvis har gjort en, kanskje over middels jobb, men tilstedeværelsen er ikke der, ikke sant? Mm. For om jeg er med dotteren min, så er jeg i fengselet selv. Mm. Ikke sant? Og... Så det er helt nytt for meg å kjenne på, altså, at det kan bli hjernesløs. Mm. Og at det ikke er bare sånn fornuftsmessig for å påvirke seg selv positivt, men jo, innimellom så tror jeg faktisk på det, og det er så jævlig godt når det kommer. Mm. For det med motivasjon til å endre, det mangler ikke på det. Nei. I skrotten her. Nei, for det er jo alltid sånn regnstykke, liksom. Altså, dette er enden til det, på en måte, dit vil jeg. Mm. Dette har noen andre gjort før meg. Mm. Jeg har de verktøyene mentalt og i kroppen til å gjennomføre det. Mm. Og så er det neste, hva er prisen jeg må betale for å komme dit? Mm. Og jeg er villig til å betale den prisen. Mm.
Og så må på en måte bare slå seg til ro med det. Jo, den prisen jeg vil betale. Mm. Dette skal jeg betale for. Og det begynner med de små. Mm, ja, det gjør det. Det er det som er så forbannet irriterende. Ja, og da er det sånn der, da er det sånn der i hvert fall, hvis du har en dag da, mm. som du ikke har angst, mm. føler deg ok, og du ikke får på deg den der jævla frokosten, og de skoene drar deg ut, faen, ta det, altså, hvis du ikke gjør det da. For da har du faen ikke noen unnskyldning. Om ikke annet, så skal du ta den der frokosten, og den mentale renselsen med å gå en tur, og få lov til å tenke kontrolig på ting, og legge det på turen. For det er det du gjør når du går tur. Du tenker tanker, og så legger du det tilbake deg på en måte. Du går der på noe vis. Samme kan du få sikkert litt når du dusjer. Ja, kanskje. Igjen så må jeg arrestere deg litt for det å gå tur. Men det er ikke bare å gå tur. Altså, det skjer mye i kroppen da, vet du. Ja, ja, ja. Du må huske at jeg har mikroskopet mitt foran meg da også. Ja. Jeg erfarte jo det når jeg gikk, jeg var på Gjesnes som sagt og fyrte bål i dag, og så gikk jeg med en tur etterpå, for jeg tenkte at det å få bruke kroppen litt nå, det er svært for å få ut litt sånn stress. Ja. Men da, det eskalerte. Ja. Ja. Så det som jeg har funket for meg, er å gå i så jævla museskrittet der også. Ja. Altså gå så dritsakte for å påvirke ditt eget, er det de kaller det, autonome nærmesystem. Ja. Det er jo greit det, det er jo ikke sånn at du skal løpe. Da går det en liten tur da. Ja. Gå rundt dokkerstua i hagen. Ja. Ja. Nå har du i hvert fall gjort det. Og så får du føle på det når det går da. Om du kan ta en runde til rundt stua. Ja, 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 ja. Så, men det finner vi aldri ut av hvis vi ikke gjør dette her. Nei. Og det er det som er så skummelt, at den danner seg mønstre, og så blir den der. Mm. Og så ønsker han seg ut, men han tør ikke å ta de nye mønstrene, eller at han ikke orker å ta jobben med å ta dem. Og det er der jeg står nå. Jeg må jobbe med meg selv for å faktisk kalle det litt gidda, og samtidig tørre. Det du opplever er jo superduper menneskelig, noe vi alle har, bare at du gjør det på en ekstrem måte. Mm. Ikke sant? Mm. Alle disse følelsene du sitter på, jeg tror alt dette ligger latent i oss alle. Ja, men du kommer fram så enormt mye større hos deg. Mm. Men det samme spørsmålet, samme motivasjonsgreiene, det har vi alle, men i forskjellig grad, ikke sant? Så på en måte, for en som ønsker å gå opp til hoppbakken på Høstbjør, det kan være like dramatisk for han som en som skal gå på Mount Everest. Ja, det er bare at vi har forskjellige skaler. Ikke sant? Også, men bare respektere det. Så, ja, ok, altså, går naboen 10 mil da, og du går 10 meter, jo. Så er de 10 meter akkurat like vi har vært. Jo. Det er tanken som teller. Men for å ta det hvor roten ligger, da, altså det er jo angsten vi har litt lyst til å grave at de er, da. Ja. Det regner jeg med når vi sitter og prater. Jeg har i hvert fall lyst til å presentere det litt. Og på en dårlig dag, selv om jeg er en relativt sosial fyr, men på en dårlig dag, så kan det at jeg skulle finne på å møte med noen som jeg må skravle med, det har ikke jeg lyst til i det hele tatt. Nei. Og det er da et godt nok argument for at da dropper vi turen, ikke sant? Det er disse der teite greiene der. Mm. Det er det som føkker opp. Det er der jeg tror på en måte, der ikke jeg forstår deg, der vi er på en måte, som du sier at du vil prate på angsten, jeg mener at dette, for min del da, så er de rutinene, og det jeg pusher meg, fungerer direkte på min mentale helse. Og på en måte ved å gjøre de små tingene og pushe meg litt ekstra, så gjør det at jeg også får mer kontroll på det som er inne meg på en annen måte. Ja, ja. Så altså, jeg mener at dette er en hånd i hanske, mye av de tingene. For hver gang jeg får en type mestringsfølelse, så er det lettere for meg å ta tak i de tankene. Selvfølgelig. For at jeg allerede på en måte mestrer, jeg begynner dagen med å mestre et eller annet. Ja. Og etter hvert som jeg møter en utfordring mentalt eller på en eller annen måte, så er jeg liksom allerede litt lysere. Da. Men du starter jo dagen med å si at jeg er fornøyd med å nå de målene jeg har satt meg. Og det er jo der jeg har en liten forankringsjobb å gjøre selv. Og faktisk bli fornøyd med de tingene som jeg gjør. Ja. Ikke sant? Ja. Hvis ikke så gjør jeg det bare for å gjennomføre. Ikke sant? Ja, det blir jo nytteløst. Men hva skal til for at du blir fornøyd med det da? Nei, det tror jeg må førte med at jeg kommer dit jeg har vært nå, som at jeg tror jeg er i ferd med å innså at
at jeg må begynne å bli litt mer ok med meg selv. At gamle strategier må kastes. Altså det der... det dårlige mønstret med å kjøre rev av seg selv og alltid skal være blid og trivelig når den er ute, og så sjekker du ut på jobb, og så reiser du hjem, og så er du helt kake. Det er der jeg må tørre å bryte. Mm. Og tørre å på en måte si at status quo er ikke slik jeg ønsker, men jeg må jobbe utifra det, og jeg må være fornøyd. Mm. Det finnes tross alt faktisk, selv om mange dager så kan jeg tenke at det ikke finnes. Mm. Men det finnes faktisk folk som har det jævlig mye verre enn jeg har det. Sånn er det alltid i verden. Og det er sunt å minne seg selv på. Mm. Men samtidig kan han minne seg selv på det, så samtidig så føler han det helt for jævlig likevel. Men det er det som sier, og så finner han den der mellomting. Men da kan du på en måte, når du sier det, altså utfordringen er liksom, når stopper du da? I arbeidet på en måte. Nå har jeg fått nok. Mm. Nå må jeg gi meg, for jeg skal ha alt litt hjemme. Mm. Da er det kanskje å finne en eller annen måte som vet liksom, at du får et kroppslig barometer på at nå, ja. Nå stopper vi. Jo, men jeg har jo et kroppslig barometer. Men det er det å slutte å bruke den der ikke-kinne etter, og i stedet for tolerere når jeg får de signaler jeg får. Ja. Men det tar tid. Det tar tid å snu de der mønstrene der. Ja, du har hatt i 20 år. Og i tillegg så vil jeg kalle det at den kan legges på en sånn overlevelsesstrategi. Og dem er harde å slippe. Mm. Altså det hjelper jævlig når du begynner å se at det faktisk bare er det det er. Mm. Men de sitter ganske godt barka. Spør jeg situasjonen der? Ja, det er det. Det verste med det, synes jeg, er den følelsesmessige biten rundt det. Fordi at, som jeg sier, jeg vet jeg har så mye bra rundt meg. Jeg har en kjæring jeg er fryktelig glad til. Jeg har to unger. Mm. Jeg har en bra familie rundt meg. Men samtidig når du da sitter oppslukt i din jævla egen angst, så deler du egentlig ingenting av tilstedeværelsen. Nei. Og det er fuckings frustrerende. Og det gjør også noe med motivasjonen i forhold til å orke å gjøre ting, ikke sant? Mm. For du får liksom ikke den belønningen. Det mestret jeg under innleggelsen i sommer. Fordi igjen da, noe av fasiten for meg tror jeg ligger i å grine mye. Mm. For bare vare. Det er en måte å regulere seg selv på som gjør at jeg takler stimuli utantil. Og stimuli utantil kan være å ha en samtale om noe normalt. Stimuli utantil kan være lys, det kan være lyd. Mm. For problemet for meg er ofte at det blir for mye stimuli. Mm. Og da går jeg helt inn i den der barometerstyg, og så får ikke jeg med meg en dritt. Har du noen gang følt trygghet rundt det og angst? Altså... Nei, jeg har jo ikke det, fordi at måten jeg har taklet det på er jo å bli litt en enstøing. Altså, ja. Ja, men det kan jo ofte være sånn, med en sånn smerte som du opplever der da, at når du har hatt det over så lang tid, så er det noen som vender seg til det, og så, og så finner de en slags comfort, eller altså, du blir så vant til det, at det er nesten litt vondt å slippe det også. Ja, jo. På sett og vis så kan jeg være enig til det, for altså, det er jo det kjente, ikke sant? Mm. Det er det du har vokst opp med. Ja. Ja. Det er identiteten din. Mm. Det er det som har vært governor i hele livet ditt. Angsten har vært med og styrt hele livet. Mm, absolutt. Og det er på en måte å gi slipp på den angsten samtidig, så det høres helt koko ut, kan også være ubehagelig. Ja. Det er nok et veldig godt poeng, og det føler jeg grunnen til at jeg kommer til å prate i dag er for å gi litt slipp. Mm. Som sagt, så jeg har brukt jævla mange år på å holde det for meg selv, og for meg så er det faktisk, det er godt å si noe om det til mange folk. Slik er det faktisk for meg. Mm. Men det skal ikke forbli slik for meg. Mm.
Men per nå så er det godt å si at slik er det for meg. Og jeg skal ikke gro fast i det. Det er bra. Det er viktig. Ja, det er det. Men det er nok viktig å se at den må ta seg jævla muskretta også. Jeg prøvde meg fryktelig på når jeg kom ut at fy faen, hugget mitt var så boostet, så jeg tror jeg kunne franske arméen, fremmedlegionen, jeg kunne fyre han i alle, ikke sant? Jeg skulle bare måka på. Nå kom hverdagen. Og så kom hverdagen, og så den var jo fylt av det gamle, som, ikke sant? Da kan du begynne å snakke om litt rutiner, ikke sant? En fyr som har egentlig mye kompiser, mye bekjente, men brukte jævla lite i lang, lang tid. Ikke sant? 70 i mitt eget. Det var jo fortsatt der. Altså, og da havna jeg fryktelig fort tilbake til det gamle mønstret, ikke sant? Og der kan jeg driste meg til å si enig at der bør jeg nok kanskje bygge meg noen nye litt sånn tvangsrutiner på å komme seg ut av. Er det irriterende å høre på sånne klovner som meg som bare mener at vi må skaffe rutiner og vi må pushe? Nei, egentlig ikke. Fordi for jeg er delvis enig med deg. Mye kan du strukturere ved å skaffe rutiner. Men samtidig så jeg er nok ikke så truende som deg at du kan på en måte reparere hele driten med den biten. Det er flere ting som skal til, mener jeg da. Ja, alt er veldig sammensagt. Ja. Altså, det er masse ting som må klaffe ihop. Ja. Men jeg vet i hvert fall sånn ut av Men du sa at du jobbet i psykiatri? Ja. Jeg jobbet i barnevern, jeg jobbet hos andre tidligere. Ja. Så, nei, jeg bare vet at de rituinene jeg prøver å følge, dem har jeg brukt veldig, veldig mange år og vanvittig mye energi på å få. Mm. De var ikke det de er nå i dag, nei. Og de er heller ikke det jeg ønsker at de skal være. Jeg har noen ønsker på ting jeg ønsker å forbedre, og jeg har veldig, veldig mye å forbedre. Men jeg prøver ikke å la meg skuffe at jeg ikke klarer det i morgen. Det er en sånn work in progress, men det har vært mye, mye, mye jobb. Og morsomt underveis. For jeg har også på en måte klart hele tiden å gå litt ut da. Og så ser jeg litt sånn der, oi, på de 6 måneder har det faktisk skjedd et eller annet. Nå er vi 1 skritt nærmere. Så alt det der små pjukle, jeg driver og pjukler med. Ja. Ja, nei, jeg skal ikke si at du er dum i huet, for det tror jeg absolutt ikke du er. Nei, altså, du har noe gode poenger i det du sier. Ja, jeg tror i hvert fall mye av det kan være, det er i hvert fall en bit som er veldig viktig å få med seg, da. Og så har du det du snart prater på, kosthold, ikke sant? Det var jo likt for deg. Og det er jo, der er jo veldig, veldig få her i samfunnet som er gode på det der, og følge det. Ja. For det er jo, vi er jo misbrukere, da. Altså, etter vi gors og etter vi... Altså, det er ikke noe problem å ta en sjokoladeknuppe ny og ned, ikke sant? Når jeg banker ned på en hel plate når jeg først begynner, ikke sant? Der, så jeg må ha ganske sånn stramme regler på hvordan jeg kan ha felt som overgjører det. Ja. Ja, og jækla god på det der. Der har jeg sånn fin fakta, vet du. Ja. Det er en sånn liten helsing til kjæringen om hvor heldig hun er, for det... Jævlig trivelig kone du har, eller dame. Synes jeg? Ja, ja, ja. Det er bra. Ja, også... Jeg tror ikke jeg har ikke snudd ryggen til hun uten å smile. Nei. Nei, altså for en humørspreder. Ja, ja, ja. Ja, ja. Du blir glad da, så på. Du prater med henne, det blir som mord. Ja. Ja, nei, hun er... Der var hun flink. Fanget, ja, hun har tydeligvis sett noe... Ja, hun er en jævlig bra dame. Vi er vel... omtrent møkk forskjellig, i hvert fall i det vi sitter og prater om nå, da. Ja, ja. Hun er jo den som... Hun trøkker litt. Ja, fy faen. Det er rivjønn. Å, fy faen. Ja. Hun har kostlim på drapa, for å si det slik. Ja, ja, ja. Det er der... Altså, heksa fra Stavsjø. Ja, hun kjører på hun, altså. Ja, nei, ja. Men hun er... Gi meg energi å se sånne folk. Ja. For energien bobler ut av dem. Ja. Og da blir jeg litt sånn... Det er litt godt. Ja. Ja, nei, absolutt. Så kan det kanskje være litt overveldende for deg noen ganger. Noen ganger. Men jeg tror det går begge veger. Det kan være litt overveldende. Begge veger.
Begynte vi å prate på hun da. Da glemmer vi hva jeg skulle prate om. Ja, det ser jeg på ikke med podcast. Ja, ja. Jeg reker litt rundt. Ja, ja. Nei. Nei, men skal vi prate litt med Sunniva da? Nei, vi var på rutiner. Ja. Ja. Og den der, den på en måte, at det kan være en del av en ting, og så var det kosthold, og så var du inne på det at du hadde en forhold til det med sjokolade. Og jo, stemmer. Der har jeg fin fakt. Jeg er så heldig at jeg har ikke noe problem med hverken alkohol eller sukker. Det er mange med psykiske lidelser som har det, som bytter innpå. Ja. Jeg har hatt et problem i mange år, og det er vel kanskje før jeg var pappa, så er det det jeg er mest stolt av at jeg har klart å kaste bort. For jeg var dønn spillavhengig fra jeg var 10-11 år til jeg var 25. Jeg har ikke ført regnskap, men fra jeg var 18 til 25 så jobbet jeg akkord. Tjente ganske gode kroner. Det var ingenting på spareboka. Alt gikk til spilling, og bare kaos. Og det jeg har skjønt sånn litt i ettertid er for at da tenkte jeg at det var problemet. Men altså, igjen, rus, spill, det er jo en måte å prøve å regulere og kontrollere deg selv. Ikke sant? Du har støttet mye idrettslag og toppledninger på Norsk Tipping, om ikke annet da. Ja, fy faen, det er surt å tenke på, for det er mye penger. Det er mye klart til å spille opp på en efta da, hvis du var i siget. Vet du, jeg husker en situasjon som da bodde hjemme enda. Jeg hadde en sånn der hjørnepult, litt mindre fancy enn dette bordet ditt. Ja. Og da låste jeg inn, jeg tror det var 17 000 i skapet mitt, i 20 kroninger. Det var mye, altså. Mannen hans var borte. Ja. Det skapte gode følelser. Det gjør jo ikke det. Nei. Og så i tillegg så skal du skjule det. Ja. Dårlig samvittighet. Dårlig samvittighet. Irritert på deg selv. Ja. Og så tror du at du klarer rett inn på spillet ditt, eller sikkert? Ja, ja, ja. Det er jo det som er håpet. Lånte jo noen kroner her og der også, ikke sant? Og førte ikke opp gjelda. Gikk det skikkelig galt, eller? Nei, men skal vi se, 19 år tror jeg var da. Bodde fortsatt hjemme. Så oppdaget min mor og far at det begynte å komme veldig hyppige brev i postkassa, og de grep inn og sa at vi vil se. Og jeg mener å huske da at summa summarum så var det snakk om 110-120 000 en plass der. Mm. Utestående. Så de gikk inn, betalte ut gjelda. Jeg skaffet meg en kveldsjobb, så jeg jobbet da fulltid på Nortura. Så jeg jobbet med telefonsal på kvelden. Betalte ned på 1 eller 2 år. Men spilte videre i skjul etter det. Fordi at da var motivasjonen var på en måte litt sånn påtvingt fra andre. Jeg er en stabok og omtrent noe av det vrangeste mennesket du... Ah, så det var andre som sa at du skulle spille. Hva skulle du i hvert fall ikke gjøre det? Nei, fatteren har sagt en gang at... Du er lett å ha behandling, tenker jeg. Du kan få prøve. Uansett. Nei, altså, du sier det, ja, da skal du ikke gjøre det. Nei, nei, da er jeg ikke så gærlig. Men jeg ble bevisst på det på... Dette med 12 uker innleggelse er nok noe av det smarteste jeg har gjort. Ja, det da trakk de nålen og lot den andre styre da. Altså, ja, i viss grad, men altså, det er ikke, behandlingen skjer ikke kun blant behandlerne. Nei, altså, du har et sosialt... folk blir kjent med deg, ja. Og du plukker deg ut noen, og heldigvis er det noen som tør å prate rett ifra levera om hva de tenker rundt deg. Ja. Og jeg fikk jo bekreftet da, at det var fæl stad. Ja. Og at det er dumt å ende opp som å sitte alene og være stad, for det har du ikke så mange å være stad for. Nei. Nei. Det er det som skjedde til slutt. Ja, selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det det. Men det å gå inn til en 3 ukers, nei, jo 3 måneders behandling, da har du gjort et eller annet på stadiet da, som sagt at ok, jeg har ikke den kontrollen jeg mener og ønsker at jeg har på framdriften her. Så nå er jeg villig. Ja. Ja, ja. Til å ta imot hjelp på en eller annen måte enn du har gjort før. Da. Og til behandlere så gjorde jeg det også. Ja. Totalt. Kjør meg hardt du vil. Ja. Så ettersom hva du tror jeg er dårlig. Liksom. Mm. Og det fikk jeg erfart. Det var noen skremmende opplevelser. Altså...
det kommet at etter time på det fine da med jeg har lyst til å si noen ord om den plassen Friskstiftelsen Elverum. Altså ja. Hvis det noen som føler at de går og bytter jævlig og kommer i et system som for eksempel Sanderud da, som ikke får dem videre. Prøv Friskstiftelsen, søk opp Friskstiftelsen på nett. Se litt hva det er. Det jobber vel omtrent altså det en plass med plass til 25 pasienter på en gang. Du bor på et hotell som gjør, altså jeg tenker meg selv, skal jeg kvitt som det er her, få den sykehusfølelsen, altså ja, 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 ja. 40 stykken som jobber der, du ser at ingen av dem er der for lønna. Det er folk som er, for det første, jævlig oppdaterte. Det er et av de beste plassene, sånn behandlingsmessig i forhold til å ikke bare oppbevare folk til om de er trygge nok til å stå for seg selv. Behandle folk for å få dem videre. De gjør en helt rå jobb. Så, det er godt vi har noen sånne. Det er faktisk flere, men greia er at det er så lite kjent, for dette er jo en privat stiftelse. Oh, ja, ja. Og jeg ble henvist fra DPS. Det er DPS som må henvise dette her. Ja. Det er et opplegg som jeg er jo en sånn glad i å regne, så jeg fant ut hvor mye dette kostet. Det var litt rundt 300 000 det kostet å ha meg der i 3 måneder. Og mange andre som har vært henvist til DPS, de går jo der, noen går jo der i 10 år, får aldri tilbudet. Jeg var der 3 ganger, så sier psykologen min at kan hjelpe deg eller hugge over vattnet, men du må til frisk for å få hjelp. Og der får du hjelp, sa jeg. Det er fryktelig mange i helsesektoren som ikke vet om disse plasser som jobber litt ernstløs, som får deg videre. Som kanskje kjører på litt hardere. Og det er litt sånn synd, fordi at når du står med hugget omtrent opp i revet, så er det vanskelig å begynne å lete opp slike ting selv. Det gjør det ikke, vet du. Og hvis du deg noe glimt tilbake til hva som skjedde med Nari, da. Mennesker som er så tungt nede at de vil ikke leve mer. De har ikke ressursen til å begynne å lete opp sånne plasser. Ja, det ligger ikke naturlig i registret det, å begynne å ta tak sånn da, når det er så langt. Det gjør ikke det, vet du. Da er det jo forferdelig tilfeldig hvem du møter inne i helsevesenet. Oh yes. Forhold til hvordan utfallet blir da. Ja. Du kan møte rette eller ikke rette. Altså nå møtte du ei som sa at du skal dit, du kamerat. Ja. Det kunne like gjerne ikke skjedd, ikke sant? Det er ganske rart og tilfeldige ting her i livet. Helt klart, helt klart. Så kan du tenke tilbake til at hvordan hadde livet mitt vært hvis jeg hadde møtt en annen lege den gangen jeg oppsøkte den første gangen som jeg fikk beskjed om at enkelte ting må man leve med her i livet. Dette hørtes komplisert ut å behandle. Mm. For det er veldig opphaus nå om dagen rundt det at altså, Maud Angelicas tale, den var fy faen jeg grein. Jeg har ikke hørt den, jo. Nei, da nei, jeg gidder ikke, for jeg orker ikke å sitte og grine. For da tror jeg kortet betyder hvis det du sitter og utfordrer meg, så nå får jeg en tilbake at det kan du faen meg gjøre. Ja, fint da. Altså, da går du tur i båret også. Ja, det er greit da. jeg har ikke klart å ta den, for det, jeg har mye kompiser, og jeg har vært med på noen reiser. Og det med Ari, det blir en sånn det vekker opp at en del ting du har opplevd før da. Mm. Ja, så det blir på en måte en sånn et minne for de alle andre også. Mm. Det blir et symbol på et eller annet som ikke er riktig. Ja. Ja. Nei, poenget mitt var, altså, hun hadde jo en vanvittig fin tale. Makan til reflektert jente. Men jeg tenker når du har en Harald som bestfar, så har du et godt utgangspunkt. Ja. Men samtidig så har det vært sånn at det er bare å søke hjelp, så ordner det seg. Heldigvis så har jeg aldri kommet i den kategorien at jeg har hatt hverken selvmordstanker eller planer. Det er jeg jævlig glad for. Men jeg møtte mange i sommer som var der nettopp på grunn av dette her. Fikk høre hvordan de ble møtt på tidligere avdelinger med feilbehandlinger. Vet du, det er jo ikke et apparat som står klart til å ta deg imot. Og nå hauser hele Norge opp at det er bare å søke hjelp. Gå imot skammen og så søker du hjelp. Nettvint. Da kaster du igjen en tyngde på den som faktisk sitter med nasen skikkelig godt nede. Ja, for da skal den ha dårlig samtidig at den ikke ordner opp i det. Ja. Mm. Og da blir du ikke forstått. Og jeg tror noe av det viktigste
når det snakker om psykisk helse, altså, tåler folk sånn de er? Altså, når folk kommer og har det kjipt, så skal vi sitte, vi skal gi noen råd, vi skal reparere problemer, fordi at vi sliter selv med å tåle følelser som målparten kommer med. Det er jo bare tull. Folk har behov for å tømme seg, så funker folk stort sett selv. Selvfølgelig ikke i det ytterste kanter, men veldig mange. Så, ja. Livet er ikke lett. Kan prøve dem som vil. Kan det. Vi gir oss faen litt. Nei, det er viktig. Veggen må vi holde. Ja, men det forsvinner ikke. Det gjør det ikke. Det, ting har nok... Altså det som er litt så morsomt da, det er at for det første ved at jeg begynte å skrive på Facebook, at jeg har valgt å ta en psykiatrisk innleggelse som føltes litt spesielt, men samtidig, nei, jeg synes ikke det er så forbannet spesielt. Det er mange som er oppe i Elverum og oppe i Hernes og fikser ryggen sin der borte i 12 uker. Det er jo samme sak, bare annerledes. Ja. Ja. Men det har jo vært veldig tydelig da, at jeg sliter psykisk. Og det som ofte skjer da, er at mange tenker at det er litt sånn dramatisk, at oi, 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 han sliter. Greia er at jeg har jo slitet mye tyngre før. Det er bare at da, igjen da, problemet er jo det som blir lokket. Når du blir lokket, så kommer du ikke videre. Trykket øker, og du stagnerer, og du skaffer deg mer og mer dårlige mønstre. Jeg tror det er viktig at sånn som tilfellet ditt da, at du setter et ansikt på det og du prater om det. Ja, ja. Og det er jo på en måte, vi kan sitte og være enige, vi kan være uenige. Det håper jeg at vi kan være. Ja, og at vi kan på en måte prate åpent om det. Og at det ikke er så tabulagt på en måte, at vi ikke kan prate om det. Det er veldig viktig i seg selv. Ja. Og det er viktig at man på en måte kan lufte tanker i der. Hva man mener er viktig, hva man mener ikke er viktig. Det er det som gjør at hverdag går videre. Ja, jeg tror det er dritviktig. Jeg tror det er dritviktig. Og jeg tror... Jeg gjør meg noen tanker rundt ting, ja, da, vet du. Hvis du ser på... Ja, tilbake til Frisk, da. Det er 25 plasser, og jeg tror på det meste så var vi 4 eller 5 mannfolk innlagt samtidig. Det er stort sett damen som kommer dit. Jeg holdt på å sa kjæringen, med respekt, så var det damen, da. Ja, ja. Så kan du se på andre siden, da, på rusbehandling. Hvor er tyngden der? Vi kara skal jo ikke ha følelser, vi skal ikke ha problemer, vi skal være så stolte, vi skal klare alt selv. Så drekker vi og ruser bort i stedet, for at vi skal ikke prate om ting. Det ligger genet vår, tror jeg. Ja, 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 men du kan jo forklare alt med et eller annet, og på en måte skylde bort på det, men vi må, en gang som man må ta tak, Ja, han må det. Det er viktig å... Noen må være kjæringa mot strømmen, og da får jeg starte med det. Ja, det er bra det. Må klemme på. Det er helt avgjørende. Han må tørre å stå i det. Rett og slett. For du har ikke noe valg. Du er til det. Og nå, ja, ja. Og hvis du kan... ta noen av dine erfaringer og hva du har opplevd, og det, hvis det på en eller annen måte kan være en støtte eller et eller annet, noe som gjør at andre velger å ta tak i det og ikke går så lang tid som du gjorde før du gikk så grundig til verk som du har gjort nå, så er det liksom det, potensielt da, så kan du kanskje, og det du skriver på Facebook og det du gjør, at det kan være med å spare i noen år i smerte og fordvilelse for noen. Og det er en bra ting. Da utøste noe god karma. Det er bra. Karma-kanton. Ja, det er viktig. Jo, men faen, jeg har jo unger. Det skal holde seg balanse. Jeg har jo unger som skal vekse opp. Ja, ja, ja. Altså, det jeg ønsker er at problemer forsvinner ikke. Men altså, psykisk problem er i bunn og grunn ikke så stort hvis klarer å komme til det litt tidligere. Da, for det er det som er driten. Altså... ikke slepp det for langt. Altså det er fortsatt fullt mulig å rødde opp i. Jo, jo, jo. Men det krever litt mer å ta litt lengre tid. Nei, livet er beintungt. Det skal bli artig å følge med videre. Og så,
hvordan du løser det, for jeg vet at du skal løse det. Så det men det som sagt, livet man kan prøve den som vil. For meg så var det største relasjon at det er bare gi faen i å peke. Alt er mitt. Mm. Smerten er min. Mm. Plagen er mine, tankene er mine. Ja. Så det er klart, innmellom så peker jeg. Men heldigvis da, så tar jeg med akten innmellom. Nå tar du skjerp i deg, en lille drittunge. Sånn er det ikke, August. Dette er et produkt av meg. Mm. Det er mine tanker, det er mitt, min kaffekopp. Det henger på meg. Det er jeg som kjøpte kaffekoppen. Mm. Skumper du meg borti meg, og så bikker jeg den opp, og så brenner jeg meg på kaffen. Hvem var det som kokte kaffen da? Jo, det var meg da. Ansvarliggjøre seg selv. Ja. Jo, men samtidig få litt laid-back forhold til ting også, for fader. Ja, det er, altså, det er så mange aspekter ved det. Mm. Ja, det er... Og det tror jeg den fasen du er i nå, det kapitlet du driver nå, så er det mye sånne knagger. Ja. Hengeting sortering. På knagger, sortering. Ja. Og det må han bare gjøre. Hvis han ikke var hengt inn på knag, så blir han koko. Ja, ja. Og det er jo det jeg er innimellom. Så det synes jeg virker som en veldig sånn sunnhetstegn fra din side. Da, at det virker som du er veldig på knaggen nå. Ja. Du griner, du får ut følelsen, du vet hvorfor blir det sånn, hva er dette, hva løser du ut? Heng det på knaggen. Til slutt så bærer det frukter, skal du se. Ja, det tror jeg også heldigvis har kommet dit at jeg begynte å skjønne at slik er det for meg, og jeg må drite i hvordan alle andre har det. Altså, ja. Det er noe jeg jobber med å få inn i hugget mitt. Ja. For det er... Vi er jo ærnsløs. Vi er jo det, alle. Ja, det er det. Faen, det er ingen som er glad i deg hvis du ikke har vært som du er. Nei, det tror jeg. Det er ikke... Vi får noe se om det er noen, da. Nei, ja. Men... Nei, men skjønner du hva jeg mener? Ja, ja, det er det. Og vi skal være forskjellige. Og det er på en måte... Men sånn har samfunnet kanskje alltid vært. Kanskje at det er bare at vi begynner å bli mer gubber, så vi legger mer merke til ting. Men jeg opplever at samfunnet... At vi skal måles, vi skal være så like. Altså, nasjonale prøver. Altså, hva er en jente som er like gammel som datteren min skårer på i mattetesten i Rogaland? Mm. Kunne ikke bry meg mindre. Nei. Det er ikke datteren min. Jeg vil ikke forholde meg til det. Nei. For hun skårer jækla godt på visse andre ting. Så, altså, vi er ærnsløs. Ja. La noen jenter være litt annerledes. Ja. La noen jeg få lov til å være den kromblommen jeg er, og så må du få lov til å være den du er. Det er litt viktig. Ja. Bygge på det en har i stedet for det en ikke har. Ja. Helt klart. Tusen takk for at du tok turen. Ja. Og setter pris på at du delte. Og håper at det er noen som har hørt på som satt pris på det. Det tror jeg. Det får vi tro. Ja, jeg regner med det. Skulle vi tatt en knikk til at en annen dag holdt jeg på å si? Skulle vi gjort et besøk til om en 3 måneder? Kan vi gjøre. Det var litt interessant å høre hvor du er. Altså. Ja, interessant å høre hvor du er i løypa. Mm. Altså hvilket kapittel. Ja. Du åpner nye kapittel hele tiden nå. Ja, jeg prøver å dytte bort litt gamle dører og åpne nye. Ja. Da får du til. Det er mulig. Ja, jeg vet at du gjør det. Var du litt roligere i kroppen nå på slutten? Ja. Ja, ja for, altså, for meg så tar det tid å komme ned. Ja, jeg så det, for i perioder så har du hatt litt sånn på venstre øye, men det har vært mye mindre nå på slutten. Jeg svett da. Nei, det var uskyldig. Ja. Det ble ikke sånn gammel Jonstern oppe på Brua Grill. Han hadde sånne ringer, det så mange dager han hadde skjorta på seg. Ja, så på seg. Ja. Så, ja. Nei, men jeg synes du hadde vært litt roligere i ansiktet den siste 20-30 minutter. Ja. Ja. Litt mindre rykninger. Så bra. For jeg rykker når jeg kommer tatt. Ja, kjører på. Takk skal du ha. Takk. Hva synes du, Greta, synes du? Nei, jeg synes det gikk jævlig bra, jeg. Ja. Mark Kristine, du har det som du har hørt på... Ja, det var veldig bra. Nei, jeg tenkte at du kunne ta oss og se dem. Jeg skriver nå alt jeg er enig i, og alt jeg liker, og det har omtrent hvert andre minutt her. Ja, så bra. Var det interessant, synes du? Ja. Ja. Veldig bra. Kult. Dette fløt veldig fint, dette da. Ja, også det er moro å det går an å diskutere med deg. Det synes jeg er kult. Ja, vi skal ikke være enige om alt. Nei, jeg er irritert på August sånn halvparten. Var du det? Nei, jeg er jævlig glad til å diskutere. Synes du er irriterende på at jeg dytter folk? Du gjør det. Men noe av feilen er at du kan ikke pakke inn folk i eget ulykke. Tenk på det. Nei, men altså...
Hvis jeg går tilbake til tidligere behandling da, så har den vært så snill, lite konfronterende. Mm. Det kommer ingen vei til det. Nei. Nei, altså, jeg mener jævla mye feil og kommer til å gjøre det alt mulig. Mm. Men når det kommer til psykiske traumer og lidelser, så har jeg 2-3 lover fulle. Og hadde ikke jeg valgt å gjøre ting som jeg gjorde det, altså, jeg har hatt så lite respekt for livet mitt fra jeg var 9 år til jeg var 30-31 til datteren ble født. Da hadde jeg på en måte en 3-4 årsperiode som jeg begynte å forandre litt. Så jeg har tatt livet mitt og vært vekt opp igjen med strøm. Ser du det? Ja, det er det. Og jeg har mer eller mindre daglig lagt opp til at jeg kan dø i handlinger. Og det har jeg gjort år etter år etter år. Ja. Jeg har gjort det på denne siden av kloden, jeg har gjort det på andre siden av kloden. Så jeg har ikke hatt et ønske om å leve. Jeg har ikke hatt det godt. Jeg hadde ikke gått som liten. Jeg har ikke hatt nærhet til mora mi. Fra jeg var 9 år gammel, så har hun aldri fått tatt eller koset på meg. Jeg har aldri vært i nærheten av det i hele tatt. Så det å ha det jævlig vondt, og det jeg ikke har lyst til å leve, det vet jeg jævlig godt hva det er. Men jeg vet også jævlig godt hva som må til for at jeg skal gå videre. Og det starter i meg. Ja, uten tvil. Og uten å ha de klare reglene, og ikke akseptere de følelsene, de fittefølelsene jeg får innmellom, der jeg ikke har trua på meg selv, der jeg ikke har lyst til å gjøre ting selv, det har vært min nøkkel. Og det begynner med å flytte klokka litt, det begynner med å ta kontroll på de tingene jeg kan ta kontroll på. For visse ting kan jeg ikke ha kontroll på. Nei. Får aldri gjort det. Får ikke løst det. Så på julaften av 10 år så sto jeg og slo på treet til jeg blødde fra knoken. Jeg gikk i småko fra Veldre til Lillehammer og tilbake til jeg blødde fra bena. Og så for å bare bli kvitt de psykiske smertene mine. Jeg husker jeg måtte stoppe og tømme skoene mine for blod, for jeg blødde så fælt ut av bena. Ja. Og jeg bare fresa hvis noen prøvde å prate med meg eller et eller annet. Ja. Så jeg vet hva det er å ha det vondt. Ja. Og jeg vet hvordan jeg klarer å løse det. Ja. Og det med å få kroppslige greier, altså jeg påførte kroppslige spasmer. Ja, ja. Men altså du hadde jo selvskading rett og slett. Ja, ja, og du fikk det, du har fått det, med at kroppen din har begynt å gi deg skader, føler jeg da. Altså, det har jo vært en måte å kontrollere ting på, ikke sant? Ja, ja, men det er for å få kontroll på det indre faenskapet, ja, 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 for da har du klyper det her da. Ja. Så dette kan jeg faen seg med forholde meg til. Ja, ja. Jeg kan forholde meg til hele dagen, jeg kan spy i hele dag. Ja. Det klarer jeg forholde meg til. Ja. Men det som er kaos inni her, det er ikke lett å forholde seg til. Og hvis ikke jeg holder de rutinen, og jeg må akseptere sånn er jeg, sånn kommer jeg alltid til å være. Men så lenge jeg holder meg på tracken, og holder meg inne at jeg ikke sklir ut på de tingene der, så klarer jeg meg jævlig fint. Og så har jeg masse ressurser jeg kan dytte ut i andre enden. Men slipper jeg den jævlen der, 14 år, så er du ute. Jeg kan ikke drekke. Det går ikke det. Nei. Jeg er clean fuckings gæren i fylla. Totalt rabiat. Du sier du spilte bort 100.000 eller 130.000. Jeg drakk bort 100.000 på en uke. Jeg drakk bort 50.000 kroner på 3 dager. Jeg har rundert biler for 300.000 i fylla. Altså jeg har gjort så mye at over 2 år jeg har suttet på lokket anstalt for at jeg ikke hatt kontroll på mine egne følelser. Som 18-åring på julaften så satt jeg og delte celle med en drapsmann. Men klarer du å, når du må kontrollere så på det registret, klarer du på en måte kjærlighet og nærhet, gladhet, unger, kjæring? Ja, når jeg fikk jeg går ikke og holder kjæringa mi i hånda, og jeg er ikke noen sånn koseklasse eller et eller annet. Men det var det som forandret når jeg fikk Aselina, så skjedde det et eller annet fysisk med meg. Da fikk jeg en kjærlighet som jeg skjønte at jeg kan ikke forholde meg til. Jeg slipper ikke unna det, jeg må bare ha det. Sånn blir det bare. Og det var jo 3-4 tøffe år. For å vende seg til det, ikke sant? Ja, ja, ja. Selv om det er egentlig en god ting. Nei, men det var faen så ukomfortabelt. Altså bare, siden jeg har vært 9 år, så er det ingen som har hatt plass inni hjertet mitt som kunne hatt mulighet til å skade meg. Da bare fjerner jeg det. Jeg har vært sammen med en jente før, og så begynte å bry meg. Det var jo slutt på dagen, gjorde jeg det. Bam, ferdig. Dette aksepterer jeg ikke. Hun der skal faen ikke ha muligheten til å såre meg på noe som helst form eller måte. Bare fjerner det. Men klart, de årene nå, og så har jeg jo Gina-mor, ikke sant, for masse kos da og alt mulig, så jeg har 2 kjempeflotte døtter og en veldig flott kone også. Men det er ikke noe walk in the park.
Nei. Men du tar jobben. Ja, men dropper jeg rutinen? Mm. Blir jeg lat på det der? Mm. Hvis jeg sier nei, på grunn av at jeg opplevde ditt eller opplevde datt. Nei, for at han skjøt kompisen min, så hadde hele hjernemassen så trynet. Han kan legge skylda på meg, vi skulle kjørt en annen vei. Og matt i sånne historier, det er ikke en eller to. Det er dungevis av dem. Ja. Av sånne inntrykk, så jeg skulle sikkert vært posttraumatisk. Ja. Skulle sikkert gått på medisin. Men jeg aksepterer det ikke. Det er det livet jeg har fått levert. Det er de kortene jeg får. Og jeg kontrollerer med rutiner. Og da klarer jeg å holde motivasjonen oppe. Men det er det menneskeligst på frisk. Sandro dugger jo på medisiner. Frisk plukker det av deg. Og jobber med det hva som er. Ja. Men det er liksom det, å ta eierskap. Ja. Eierskap til min egen smerte. Ja. Også, men igjen, ha noe mål. Noe et eller annet jeg ønsker å nå. Mm. Og for min del så må det være visuelt. Det er som du prater på med klippen, ikke sant? Hvis vi går tom i klippen, og så du ikke vet hva som er videre på den tidslinja, så blir det en møkkadag. Ja, det blir det. Ja. Og det er bare en refleksjon på livet. Mm. Nei, hvis ikke du har en meningsfull tidslinje på arbeidsdagen din, så blir det fucked up. Mm. Hvis ikke du har en meningsfull tidslinje på dagen i dag, så blir det fucked up. Og den jobben må gjøres, og den kanskje klarer å lage tidslinja i 2-3 timer da. Mm. Og så pakker vi på den. For etter hvert så blir vi sterkere, det er trening. Ja. Så det er der jeg på en måte sånn der, jeg kan la meg irritere litt over psykiske lidelser når jeg ser folk ikke tar de der rutinevalget, og det er ikke det som derfor jeg irriterer meg er at jeg vet at løsningen er der, men jeg har selv stått der i så jævla mange år og vært så megadestruktiv og har hatt alle muligheter, altså fy faen, mora mi, jeg vet du, jeg har søskene, jeg vet, jeg har onkler og tanter, jeg har besteforeldre, jeg har hatt mye folk rundt meg som kunne ha hjulpet meg, men jeg faen ikke ville ha hatt det. Nei. Om du hadde lagt løsningen rett foran nasen min, så jeg kunne bare grabba den. Jeg hadde ikke ville tatt den om alt i verden. Der måtte det et eller annet, det måtte lite som foster til som kom ut. Bare ga meg en ordentlig karamell. Og så skjønte jeg at dette her er noe jeg akter å være med å følge opp. Men for all dere, jeg gjør det ikke på bra nok måte. Altså det er masse ting jeg skulle gjort mye, mye bedre med unga mine. Men velger jeg bort det, den tidslinjen jeg har nå, så går jeg tilbake til å bli en gammel August. Og han har ikke lyst til å være mer. Derfor må jeg bare ha den tidslinjen. Jeg kan ikke tillate meg å ikke være kortsluttet når jeg kommer av til kveld og legger meg. Nei. Ligger jeg og kjører hodet over natta, det er ikke positivt. Nei. Og hvis ikke jeg styrer tankene mine, så dundrer jeg vegen om morgenen med sånne klippeprogrammer oppe i hodet mitt fra helvete. Jeg lager ene historie etter den andre. Om det er kunder, eller ditt, eller datt, eller med utfordringer, altså alle sånne ting, så lager jeg sånne helt fantastiske scenarier. Allerede før jeg bikker ut ved Tørebakken der, så har jeg liksom en helt sånn univers av dritt. Men da må bare ta det litt. Jeg skal vise en, du kan forstå det hvis du vil, nå får du rulle bort hit. Jeg drar nå igjen fram det fysiske da, ja. Vi skulle jobbe, dette har vært 1,5 time. Når du har hatt panikkalidelse lenge, så er du, det som slår i hugget ditt er at du er redd for å svime av. Linker mot epilepsien, men det er veldig normalt å være redd for å svime av. Jeg har brukt kroppen jævla bevisst for å forsvare meg. Her, så, dette her er 4 siste minutter, en seanse på 90 minutter. Det var svettedammer rundt hele der jeg sto, og det kan, her reagerte kroppen lite, og det var lite angst, men det kan se hvordan kroppen min reagerte når det... Da var jeg smertefri, men hvordan reagerer jeg? Du kan tro at jeg har gått på dop i... 100 år. Ja. Faen, hvorfor vil den ikke... Der. Dette har ikke jeg kontroll over. Der er jeg helt fri i hele meg. Ja, dette er helt slutten. Det står sånn hele tiden. Da var jeg jævlig sliten etterpå. Ja, etter 1,5 time. Bygger litt muskler da. Det satt vel 2 ganger 5 minutter. Og det var jo når vi startet med dette her. Det var da
når jeg begynner å få en angstfornemmelse, fallfornemmelse, så vil jeg ned og sitte, så sier han, ja, men hva er det verste, kanskje? Du detter ned i stolen. Mm. Ja, men faen, så, ja, men hva er det verste, kanskje? Mm. At du stiller så jævlig dumme spørsmål, du er forbanna kukk. Mm. Når du har en psykolog du kan prate sånn til, da kan du kjøre deg. Ja, da. Så det ser jo litt ut som sånn jævelutdrivelse. Ja, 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 det er det her, da. Det er godt du ikke kommer til noen kristne, for da har vi ikke fått til å lese Bibelen litt, eller? Er ikke det sånn meditasjonsmåte, sånn der? Kan hende. Men det er litt sånn mediteringsgreier, så kan du ikke. Nei, fy faen, det ble utøvert, altså. Dette er, jeg sto sånn helt til kjente syre kommer fra tæn, og jeg flør godt på grunn av da, var det greit. Og det er en spesiell ting med den plassen der. Mm. Fordi at hugget, det kan være helt på styr. Mm. Begynne å jobbe med kroppen, for kroppen din kan allikevel prøve å si hva som er viktig for deg. Mm. Og tanker er ofte noe av det dummeste. Altså, hugget og øres, det skal ganske gjøre ut av. Mm. Ja, tanker er ganske destruktivt i mange tilfeller. Ja, og det er fryktelig surrete. Ja, ja, voldsomt. Nei, det er ikke... Men er det knagga du prater på, liksom, du har hengt deg på knagger? Ja. Få det... Så... Nei, da livet er ganske interessant. Så, vet du faen, ja, alle har forskjellig. Jeg har fått en litt sånn brutal tilnærming på det. Jeg har fått være med på min brutale tilnærming på det. Så... Men det er jo der du ser at skal du følge stien min, så vil ikke det hjelpe deg en dritt. Og skal jeg følge troko på stien din, så vil det heller ikke hjelpe meg en dritt. Vi alle har forskjellige måter. Ja. Men selvfølgelig er det fellestrekk for alle på hvordan kan man håndtere ting. Mm. Ja, jeg tror det er jo... Skape rutiner, bryte rutiner, og så gjøre det. Det kan være veldig... Du har jo blitt et sånn ordentlig rutinemenneske. Du er flink. Jo, synes det. Flink. Jo, fy faen. Nei. Du har... Hvis du begynner å gå liksom ut med så der kråkeøy jeg pratet på der. Kråkeøy, ja. Ja, at vi flyr opp i lufta, så ser vi ned på hvor du begynte. For et par år siden hvor du er nå, så er det ganske dramatisk forskjell. Så selv om du på en måte kan... Men da, hvis man har en dipp da, så føler man liksom at nei, nå har alt gått til helvete, men se hvor den er i løypa. Bruk hulet litt liksom, bare se hvor. Men det er vanskelig å se egen progresjon. Ja, det er ikke lett det. Men du, for en tid har du kunnet få det etter skjenga, og et 12-drage. Ja. Ja. Nå er det oppe etter frokost 7. Mm. Ikke hver dag. Men veldig mange dager, er det det? Ja. Ja. Det er ganske bøst. Ja. Men det skummeleste er når det er noe sånn psykisk, og du får lov at dette er utenfor. Mm. Jeg gjorde det i 3-4 år. Mm. Nylig skilsmisse. Oh, da får du lov til å bygge deg opp litt, altså. Mm. Det er det jeg da, vet du, på det igjen jeg er på de jævla rutinene mine. Det som er så jævla trygt og godt med rutiner, er at hvis du har et godt rutine innjobba, altså en rutine som gir deg en positiv opplevelse, på en eller annen måte at du klarer å lære til, så kan det skje ting i livet. Og så trenger du ikke, og dette er helt utenfor. For at du har på en måte laget et skinneverk, at du kan miste farta på toget, men han går på skinnene i hvert fall. Så på en måte... Hadde jeg kommet hjem nå, og kjæringen hadde forlatt meg, mm. Så det bare, motherfucker, det prater jeg ikke mer med. Du har allikevel mange andre ting. Bygget opp et eller annet. Altså, det er ikke, jeg kommer ikke til å si at jeg ikke har blitt lei meg, ikke har savnet sånne ting. Men det er noe på en måte at, ja, så lenge jeg fortsetter å sette kursen da, mm. Og har en god kurs, og har litt vind i seila, så vet jeg at det blir mye lettere for meg da, i hvert fall. Det blir jo litt som å spre innsatsen da, ikke gå inn på en ting. Mm. Det er jo sårbart. Å gjøre de tingene som er bra, da. Er, det er jo veldig fort gjort at man på en måte legger ofte mye tankefokus på ting som på en måte ikke genererer etter en som igjen skaper en god følelse. Og på en måte, hvis jeg bruker masse tanker og energi på å drive med kriminelle ting, da, eller etter en drive med, da, hyss, så ettermatt av den er jo ikke nødvendigvis positiv, ikke sant? Det har en litt annen dårlig bakside, ja. Men allerede der på en måte, hvis man prøver å legge mye fokus på et eller annet, ja. Som kan generere et eller annet positivt, ja, ja. En god greie, så fy faen, det kan hjelpe på.
Ja, det er fort gjort å begynne å forklare det med hvor vanskelig det er og hvor mange begrensninger man har, ikke sant? Det kan du kjøre deg helt fast i. Ja, i stedet for å si at jo, dette er kult, det er men dette klarer jeg. Ja. Ja. Så, liksom, men det er så jævla fort gjort å ha liksom, tanken over på det vi ikke mestrer og klarer. Mm. Og så er det egentlig en jævla stor ting den du mestrer akkurat der. Da. Mm. Det er egentlig en sånn jævla positiv, god greie. Mm. Men så blir det liksom på den der, det er så akkurat, hvorfor er hjernen vår så magnet på de negative? Det er som å droppe i svart dråpe opp i hvitt, da. Ja. Se hva som skjer. Ja, det er helt merkelig. Motsatt. Det er helt rart at vi skal få det, at vi skal være sånn der tilbøyelig. For å gå mot det som er trått. Mm. Livet er så brøtt. Men fy faen hvor koselig det er innmellom da, når du trekker. Det er ganske ordentlig da, når ting... Det er det. Ja, når du får liksom positiv feedback og føler at du har kontroll på ting. Og... Det er da du skal liksom tuste godt da. Mm. Ikke det er for streng med seg selv da. Jeg vet ikke om det er... Men det er i hvert fall jeg mye greier å klare å stoppe opp. Mm. Stoppe opp og faktisk nyte. Eller altså... Om du har fått til noe da, stopp opp og faktisk dvele ved det. Mm. Ikke bare hele tiden måtte haste videre. Ja. For da kommer du jo aldri mål da. Mm. Jeg så da på den telefonen der, eller klokka, så har du sånn type app. Sånn husk å puste. Så kan du sette du skal puste noen andre et minutt eller ti, eller gjør hva faen du vil da. Du kan minne deg på. Mm. Det gjorde jeg det her i går eller et eller annet. Jævla trivelig greie, jeg tok bare et minutt egentlig. Så det er bare på hodet, for da ser du at den drar seg opp, så puster du inn, så puster du ut. Så brukte jeg liksom ett minutt på å puste. Så tenkte jeg, dette var da litt koselig egentlig. Mm. For da, jeg tenkte ikke på noe annet enn pust. Nei. Jeg har en sånn... Det er litt sånn frønt. Det var det eneste som var liksom, da fikk jeg sånn helt fri fra hverdag. Ja. Nei, men det er kult å se at en mediekar faktisk kan kaste seg bort til slike temaer. Jeg så det hadde vært i Oslo på Midtsjatt nå. Ja. Jeg likte empatien det lukta av deg. Ja, ja. Så bra. Jeg synes det var litt. For meg så er det en sånn det metafor på de kompisene som har børet over det. Ja. Så, og mye av dem har, noen har på en måte gjort det på en god tradisjonell måte, og andre har levd som jeg har levd, der vi ikke hadde respekt for livet. Mm. Så vi startet hver dag med livets innsats, og jo drøyere det var, jo bedre var det. Mm. Og så ville skjebnen dit en natt, ikke for den riktige vei for den. Men historien din, kunne du garantert dratt mange tilbake til et sunnere liv med? Ja, for jeg vet det er mulig. Jo, også samtidig at den som har vært litt av de tøffe gutta selv, ja. Hvem er det de tøffe gutta i dag hører på? For de er jo i bunn og grunn, så er det bare usikkerhet. Ja, ja, ja. Det er jo innebygd aggresjon og fortvilelse over livet, og at du egentlig i veldig, veldig mange tilfeller så har du ikke lyst til å leve. Ja. Du, altså, du ser ikke noe mening med livet. Da lever du fort, og så lever du hardt. Mm. Og det er det. Mm. Så får du på en måte mestring på det. Det er ganske sprøtt. Mm. Så... Derfor tør jeg også, når folk har plager, å si hva jeg mener. Mm. Jeg har tråkket inn noen oklaver i noen høl. Ja. Og så er jeg også veldig klar over at vi alle er forskjellige, mm. og har forskjellige utrustninger. Men samtidig så vet jeg også at, sånn som med Malen, så er ikke jeg noe mer oppegående enn deg, eller mer intelligent enn deg. Altså utgangspunktet så har du et jævla godt hue som sitter oppe der, og er veldig observant, og har mye du kan spille på der. Og så mener jeg også det at noen ganger så må du bare nøkke av plasteret, og sette ting i system, og tåle å ta dritten en stund. Tåle å stå i det, tåle å kjenne på at det er vondt, og tåle å kjenne at det er dritt. Og så plutselig så løsner det litt og litt. For greia er jo at den tåler så jævlig en tur. Voldsomt. Helt
grusomt og hva vi kan tåle hvis vi klarer å ha et eller annet foran oss. Ikke sant? Men det er liksom noe innmellom når du blir kjett nok, da, så har du faen ikke noe foran deg. Og da begynner det å bli litt sånn, da er det ikke så lett å motivere seg i morgen. Og innmellom så går det tomt, ikke sant? Og i mitt tilfelle da, så fikk jeg to tarmtotter, ikke sant? Som høll meg rimelig bra å gjøre. Og det er jeg veldig, veldig glad for at jeg fikk. Så det er ikke godt at historien ble annerledes hvis jeg ikke hadde tomt. Eller mest sannsynlig så hadde det vært det. Helt garantert egentlig. Så nei, men jeg kan si, når jeg så deg som pappa på denne filmen, så du er jo en fyr som får unga til å reflektere da, over de tingene som faktisk betyr noe her på jord. Ja, i stedet for å pakke inn ting så jævlig og skal skåne unger fra å faktisk se den verden som faktisk er. Ja, ja, det håper jeg at jeg kan få lov til å gi dem, om ikke annet. Selina, men hun er eldste min, men hun er jo en ganske sånn reflektert type. Ja, jeg er kompiser, vet du. Ja, men Selina er et dårlig menneske. Mm. Det er jo Gina for all del, men Gina er jo mer brøttbeist da, en brutalius, men hun kommer jo, men det er på en måte, om det er noe som er medfødt eller hva det er, det vet jeg ikke, men i hvert fall måten hun velger å reflektere på livet nå, det vet jeg at det gjør at det blir veldig, veldig skodd for det hun skal gjennom, for det er jo ingen som slapper inn da, det er jo noen da, som bare suser gjennom de første 30-40 årene, og så døver katta, så bare knuses hele samfunnet bare komplett i stå. Hvis dem blir utsatt for et eller annet som virkelig står nært, så er de faen meg innenfor et treat. Så er det noe med liksom på en måte, dem som får litt juling i ung alder da, helvete har god skodd for livet senere. For jeg tror det er jævla mye lettere for deg, eller jeg vet at det er jævla mye lettere for deg nå, i dag og de to siste årene som har vært, å gjøre noe, enn at du på en måte hadde nådd et eller annet sånn mentalt møkka av sted, når du er 30-40. For da er akkurat som da er disse rutinene, alt det vane, det hele vanemønstret, hvordan livet skal se ut, det er så jævlig satt. Ja. Så på en måte hvis noen rokker ved det da, så er det liksom bare, nei, jeg klarer ikke, altså, ref, Ari Ben. Nå vet jeg ikke i hele tatt hva som har vært der, så det kan jeg ikke uttale meg i hele tatt, men det er jo helt magisk i så voksen alder å trekke inn årene da. Men han datt jo høyt når han mistet Martha da, han var jo høyt og den. Jo, men det, Martha er ikke mer verdt hun enn en Anna dame i Brumdalen. Nei. Martha er ikke noe mer verdt, altså hvis det er en som er forelsket og ihopes med Maren, så nå er du på fornuften igjen da. Ja. Ja, jo, sant. Det er noe man har vært inne i det adelige også. Ja, da, identitet er ganske heftig. Hva vi skal være. Det var en sånn greie som fra 34-35 år, jeg tror. Så det å på en måte forandre identitet, væremåte, mønster, kropp, styrke, alt, og så bare legge det bak seg og tre inn i de vanlige rekker, det var jeg ikke klar over at kostet så mye. Men det var litt sånn, det var eftersikt, ja. Så jeg har en sånn som Tom, vet du, han lånte bilen i dag. Tom Bagen, han drittigere. Han er jo nå 46 år. Jeg er på samme kjøre igjen nå. En fin fyr og sånt, det er ikke det verre, men jeg tror det er sånn. Jeg liker her Bolendal. Ja. Og det sikkert sunt. Ja, men jeg tror det er en så stor del av identiteten, altså hvis du tar bort den, så er ikke han Vangen mer. Det er han har bygd Vangen rundt den kroppen. Møtte en sånn en sommer, skjønner du, som hadde vært veldig stor og falt totalt sammen. Så det, for jeg jo trente jo masse før, med noen strøm og greier og sånt, og det å på en måte la kroppen skrympe inn, så er du kjent for å være dritsterk og i megaform. Det er liksom det var identiteten min, liksom. Jeg kunne gå gjennom vegger hvis jeg følte for det på en måte, og så bare, nei. Det er skummelt at når identiteten er mer basert på prestasjon enn hva du egentlig er selv, som menneske. Ja. Det er det som er litt farlig. Sånn er det fortere å bli da, nå, mennesker.
Jo, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Går det bra? Ja. Ja. Var det ikke mye sånn huggeprat åt deg? Jo. Jeg var i jævlig godt humør i sted, ja. I sted, ja. Gikk det over? Ja. Jeg hater meg enda mer. Neida. Du må huske på det at det er faktisk bare sunt å se det over, selv om det blir litt klinet det innimellom. Ja. Tror jeg i hvert fall. Ja, ja, ja. Det er bare en del av prosessen. Men nei, det synes jeg ikke er flinke. Du er flink som sitter og prater på det her. Og du også. Som trykker på en og to. Ja. Nei, jeg tenker på det du har gått gjennom de siste årene. Ja. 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 Jeg skal bare ta med det hjemmeåt i dag. Det er noe å skrive hjemmeåt om der faktisk. Ja. Ja. En dag så tenker jeg at du faktisk ser på det som en styrke. For du kan... Ja, det gjør det. Jo, garantert. Tro meg, for jeg har møtt ganske mye respons på det jeg har skrevet. Og det er mange som ser opp til det. Og det, du har opplevd noe som ikke alle andre har. Og det gjør at du får en kunnskap, spesielt om deg selv, men også som du kan bruke i forhold til andre. Og ikke minst hvis du kommer i en posisjon hvis du får unger. Jeg tenker på sånn, det du sier med styrke der, og det er kanskje noe av det jeg skal være mest takknemlig for, er at jeg nettopp har fått være med på det jeg har fått være med på. Mm. Du skal litt til å bikke med nå. Ja, ja. Mm. Jeg har sett verre dager. Jeg har vært i verre situasjoner. Ja. Og da på en måte har jeg på en måte den referansen, på en måte. Jeg har referansen, og det er den du skal huske på. La oss si hvis du får deg en liten, sånn, liten dupp, men kanskje den du hadde for to år siden var nede der, så hadde du denne her nå, liksom. Motherfuckers, liksom. Jeg har vært djupere, ikke sant? Da har vært dårligere stelt enn dette her. Og jeg kom til det, så eat shit. Dette går jeg fra. Så ikke sant, det er samme der. Du har stått i 90 minutter, og du må stå i 10 minutter nå. Så ler egentlig ræva ditt av de 10 minutter. Du har klart 90 før. Ja, ja. Ja, men det er bare å ha det faen helt frist i minnet. Når du får de der jævla følelsene at det er møkka. Så jeg mreka hennes. Så du blir sterkere av det. Ja, jeg tror det er noen stadier for det, altså. Ja, men det kommer mer tidligere. Ja, ja. For det er fryktelig mange unge som sliter psykisk som går rett hjemme. Hadde ikke du tatt de valga? Det er natt og dag. Hadde ikke du tatt de valga du har tatt nå, så hadde du søttet på Sanderud, inn og ut og etter tabletter, ferdig snakket. Og det er på grunn av at du har gjort jobben, og du har dritt deg opp, og du har følt dine rutiner, og du har levert på jobb. Derfor er du nå her. Så greit er det. Ja, det er ikke noe mer eller mindre enn det. Det er den jobben du har gjort som gjør at du sitter der og vigler nå. Ikke sant? Men ja, men det er sånn, sånn er det. Og det skal faen skjermen ikke glemme. Nei. Og det er jævla viktig. Og for at jeg har det livet jeg har nå, på godt og på vondt, det er for at jeg har tatt tak og gitt faen i å peke, og bare forfolde seg til, sånn er det. Jo, det er greit det. At jeg har fått være med på ditt og datt og styr og stell. At jeg har vært mer eller mindre susdalsk i gudene faen mange år på rekorda. Men det driter jeg nå. Kommer vi videre? Ja, det har ikke noe å si. Jeg angrer ikke på en dritt, jeg burde sikkert ha angret på en hel masse. Har vi satt oss ned og skrevet lang liste her nå, så er det veldig mye dere mener at jeg burde gått og skrifte om i kirka. Det skjer ikke. For det er nå i dag. That's it, og da må jeg... Man må trene og skjønne at det er fryktelig stor forskjell på folk. På hvor følelsmessig menneske du er, ikke sant? Noen trenger den der... Ja. Ikke sant? Du klarer å... Nei, faen hel. Jeg kommer sikkert dit en dag, ja. Men jeg kommer til å bruke lengre tid på den prosessen enn du gjorde. Ja. Vi er to helt forskjellige. Ja, ja. Ja, men du kan jo si at jeg har brukt noen år jeg også. Ja. Men nei, altså, sånn jeg ser på det, så er det ved et eller annet tidspunkt så må vi slutte å sutte på den karamellen. Men alt til sin tid. Altså, man må innmellom få sutte på den jævla karamellen, da. Trist, følelser,
skyldfølelser, ditt og datt, ordne og styre, ikke sant? Være et offer, være, altså få lov til å ha den største utfordringen til Asbjørn, som han har gått vekk ifra nå, var at etter han var knivstøkket og greier sånn, så kom han inn i en offerrolle, og så har han da fått noen lidelser rundt for at han ble støkket. Odda blir støkket med kniv, ja, Odda har gjort verre ting enn dette som har fått dårlige nerver til før. Det er pissprat. Altså, og jeg blir ikke trauma om du stikker ned med kniv og overlever løg i koma nå. Det har du for faen ingenting med traumer å gjøre. Jeg har opplevd verre ting enn det. Og da løgget å slappe av i 2 måneder på medisin. Men da begynte han å dra på seg en offerrolle. Fikk masse oppmerksomhet rundt russykdommen sin. Og følelsen han hadde rundt det. Og så var han på tur ut. Og da får han seg igjen på kjeften av meg. Drar av på morgenen og gjør jobben. Ikke sitt hjemme og morra di og staker deg, Odd Asbjørn. Det er greit, vi kan prate litt, men ved et eller annet tidspunkt, Odd Asbjørn, så må han slutte å sutte på den karamellen. Mm. Og det jeg er mest stolt av da nå, at når dere vil sputte ut den karamellen nå, så gjør han et eller annet hver dag nå. Ja. Og det han har å gjøre, han har en så stor gave med å formidle ting, og har så mye vatten under brua, og har gått gjennom den narkogrenen her nå, så bare han klarer å holde seg nykter et år nå, og få enden sin på rekke, så har han en jobb å gjøre for andre yngre mennesker. Mm. Det er hans oppgave i livet. Tror jeg. Ja. Og det gjør jeg det jeg kaller den for å hjelpe den til å preppe den opp igjen, så han kommer seg i den posisjonen nå. Mm. Men innmellom så må jeg høre den litt tilbake alt. Mm. Så får han velge om den hører på eller ikke, det er helt opp til han. Mm. Det er sånn frustrerende. Sånn som du sier jo sånn til meg, du må ja. Ikke ta det sammen, men ta det sammen. Ja. Det er jo dritt å høre da. Det er ikke noe koselig. Det er sånn skikkelig, skikkelig bitter liksom. Ja. Det er bare sånn, ok. Da skulle jeg liksom ønske det fattes maskin der du kjente alt jeg kjente. Ja. Se hvordan du dealer med det, mm-hmm. på en måte. Ja, for det er, altså, når du har de følelsene, så er det jævla voldsomt. Mm. Men derfor jeg tar meg den friheten å si det. Nummer 1, så er det at jeg forbryr meg. Nummer 2, så er det at jeg vet at det funker. Hadde jeg ikke hatt mye rare følelser selv, og opplevd å ha hatt mye dumme tanker, så hadde jeg kanskje ikke hatt samme grunnlaget til å uttale meg på det. Men jeg tror allikevel litt at det finnes utelukkende en strategi som hjelper for alle. Nei, men sånn menneskeheten har vært... Jeg tror du er inne på noe som er veldig viktig, sånn basis som gjelder for alle, men samtidig som man husker hvor utrolig forskjellig det er i forhold til å takle ting. Mm. Modenhetsdyr, du kaller det sutt på karamell, jeg er helt enig. Mm. Du kan dovne bort til å ligge og suge på karamell. Du er helt hjelpeløs. Mm. Og det er farlig. Mm. Men det at ting må skje jævla individuelt, det tror jeg. Garantert. Alt er forskjellig. Men noe, altså, men den karamellen, den må brukes med omhu. Mm. Altså, for et eller annet tidspunkt så har vi litt til å gå på. Mm. Men det vil bli litt behagelig. Det blir samme som det brøta ryggen en gang. Og så tar du naturlig, for det var vondt, ikke sant? Så da tog jeg tabletter for det. Mm. Og så ved et eller annet tidspunkt så kom jeg til det punktet der. At jeg tok tabletten just for good measure. Ja. Ja, jeg tog den for at tilføre at jeg fikk vondt. Oh, ja. Okay. Ja. For jeg vet at... Jo, dette kommer til å bli kjent hvis jeg kan kjøre til Oslo etterpå. Jo, jeg tar den tabletten. Og så gikk det opp for meg der. Hva faen er det du driver med, den lille horunge? Hva er det da? Altså, tåler du ikke litt vondt i ryggen mer? Nå skal du ha morfin for å ta litt vondt i ryggen. Rulle inn litt da. Litt vondt i ryggen har jeg hatt før, men altså, det er forskjell på litt vondt i ryggen. Og blø ut av øra liksom, det er to forskjellige ting. Så gikk det liksom med, nå driver jeg bare å sutte på karamellen. Ja, for det var jævlig vondt. Men så kjenner jeg litt. Ja, innimellom så er det litt godt, for det er litt trygt. Jeg vil bare sutte på karamellen. Nei da. Men det er det der med at det er noe med trygt. Og det er altså, det er samme at dere har lagt inn så mye her, dere gikk høl på noen magegreier og sånn. Nå var det 9 år. Ikke hele tiden riktig nok, men det var voldsomt når det var fysisk smerte.
så var det sånn der, jeg fikk en sånn trygghet i noe. Mm. Altså på en eller annen, når du liksom går på uke to, og er liksom da ordentlig sånn godsmerter liksom, og du har kanskje ikke spist noe særlig på en uke, for at du går gærlig hver gang du spiser, så ble jeg litt glad i det. Mm. Det var et eller annet, det ble en del av identiteten min. Mm. Det var litt ok. Mm. Og da begynte jeg å tenke, hva faen er det du driver nå, ikke sant? Da var det liksom der, det er rart. Men da må finne den balansen der, og den er ikke lett å finne. Da kan det godt sånn til å ha sånn som du kan bli litt irritert på. Du tupper deg litt i ræva. Ja. Skal høre på den innimellom, skal du finne ut resten selv. Ja, jeg har ikke noe fasit for noen, men jeg vet at det begynner inni oss. Ja. Og det er ingenting. Frustrerende å høre på allikevel, da, siden du får til å høre så lett ut. Men det er det som er så jævla frustrerende når jeg sier det, at det er så jævlig lett. Nei! Når du bare skjønner, når plutselig en dag, så treff den døka, klekk, så sitter den her. Ja, men det er, så bare det sier, er sånn. Hæ? Hvorfor gjorde jeg ikke dette før, ikke sant? Hva faen feil med det? Det var jo så lett. Men inntil den der, altså det er så vanskelig, det er så vanskelig, det er så vanskelig, og så plutselig plopp. Vi gjorde bare ikke nok, eller det manglet bare det siste. Som til så er vi liksom, vi er ikke over kul, jævla, vi er over. Et jævla godt bilde på dette der, det er en sånn der bilde som ligger ute til en som driver og så grever i jorda. Ja. Grever seg fremover. Og så gir den seg når det er at så mye bak der logskatten. Vet du sant? Så var det så lett. Det var bare, du var så nære. Ah, motherfuckers. Men det er det rasjonelle. Og så har du følelsen som du snakker om, om at, men det er jo ikke så lett, for det føles jo sånn og sånn. Begge deler. Man må få at det jobber opus. Det er sprøtt. Men ja, nei, og så har vi forskjellige teknikker. Ikke sant? Du trener på morgenen og driver med dine ting, ikke sant? Jeg tok hvert meg selv. Enkelt og greit. Når jeg løfter noe, så løfter jeg til ribrav. Og så møter jeg på gym dagen etterpå. Så greit var det. Sånn drev jeg på. Sånn jeg drev alltid. Det må bare være all the way der. Du er jo avhengig av banken deg selv litt hele tiden. Ja, det er helt nydelig. Ja. Ellers så mister jeg for fuckings fokus. Så blir jeg dårlig til, og så begynner jeg å føle på ting for mye. Og da vet jeg at det går beinvegen. Jeg har alt for mye jeg kan få lov til å føle på. Ja, det går ikke. Jeg kan ikke tillate meg det. Tror aldri du kommer til å måtte ta en... Nei. Da kan jeg bare gå og henge meg nå. Nei. Jo, altså hvis jeg skal jeg dykke ned etter der, og smake på det der, så er det ikke noe vits. Jeg må bare jobbe videre, og så må jeg holde det, så må jeg bare akseptere at sånn er jeg. Og sånn kommer jeg til å bli. Men, så lenge du på en måte gjør noen sånn noe du vet du handlinger da, så har jeg det dritordentlig. Altså, hvor mange er det som, sånn som nå da, i den podden vi gjør nå? Nummer en, så er det interessant. Få din side av det, altså jeg lærer noe av det. Jeg lærer meg å ha en forståelse for hvordan du føler. Og så deler vi det ut, vi filmer og klipper, vi kan dele det til andre. Ja, folk. Når blir det delt? Ja, prøv å få den til morgenen, ikke? Jeg har jo innimellom, og det er jo sånn der ærefrykt, eller, altså, jeg har hatt gjester her inne som har vært med å forandre livet til folk. Ja, jeg har folk som har ringt meg, og så nå har jeg hørt på podda dine. For jo, å sove du på har... hver jævla kveld, i lengre tid. Hadde ikke vært for å si at jeg faktisk gått og hengt meg opp, liksom. Jeg var på tur, altså. Og det er litt stas, å få lov til, altså hvor heldig er du ikke da? Det i seg selv er belønning. Ja. Det er litt sprøtt. Ja, nei, men jeg synes det er en jævla kul podd selv. Det, altså, det er noe folkelig over det. Og det med at det er lite som fenger meg mer enn ekte historier fra andre folk. Folkelig. Hvis de klarer å prate såpass ærlig at det rører seg litt i magen når du hører på, ja. Da gir det en annen opplevelse. Det er litt stas. Ja, jeg synes det. En rutine jeg kan ønske, dere kan gi faen i det, har jeg ingenting å si. Men hvis det er en ting jeg kunne gitt dere, ja, gi dere i gave, og dere hadde tatt imot det, så er det å få deres egen rød bok. Og begynn dagen med å skrive opp hva dere er takknemlige for. Tenk det, og så føler du hva du er takknemlige for, og så skriver du det opp. Og skriver du opp målene dine. Hva er dagens mål? Hva er målet i livet mitt? Skriv gjerne hva du mener at du burde ha vært, men skriv det som at du er det.
og så ønsker du noen andre noe godt. Og gjerne finn noen du ikke har lyst til å ønske noe godt. Så du får deg hat ut av kroppen. For det får du. Jeg har eisen og har hengt der i et år. Du trenger ikke være der mer. For det er null stilt nå. Jeg ønsker alt godt. Jeg har sikkert ingen grunn til å gjøre det. Men det er greit. Det er sånn det er. Det har vært med og gjort veldig, veldig mye for meg. Den lille rutinen der. Så etter hvert når du vender deg til det, så er det jævla koselig. Ja. Ja. Men han må ikke bare gjøre det for å gjøre det, han må føle det. Ja, ikke sant? Og da programmerer vi noen sånne greier. Det er sånn at jeg har kontroll over angstkramp i kroppen min. Jo, men det er noe med det at sier det nok. Du må gi slipp på en del kontroll, men samtidig så må du få deg en kontroll på noen andre ting. Og det sier seg selv at 24 timer løvetid, det gir kaster går det altså. Ja. Det er ikke det særlig når du ikke er med å produsere noe, det er man kjenner det litt på kroppen. Ja. Ja, det er litt godt å ha noe å kreke til. Det er det. Ja. Men så blir det slitsomt det her. Ja. Men jeg kan fortelle deg det motsatte. 4-5 år hvor jeg fikk lov til å sitte og forfalle. Det gir en god del ettervirkninger som... Jeg slapp smerten som du beskriver med å måtte stå i det. Men fy faen, og ting får lov å eskalere da, altså. Det får lov å sette seg mye mer. Ja. Ja, for da bygger du på seg angst. Ja, visst faen. Så skryt av deg selv for at du faktisk har gjort det valget du har gjort. Å? Å. Dette er kjett å høre. Å. Da får du sånn, å. Men det er ikke lett å ta. Når du sier, å? Da er det sånn der, greit, jeg skal høre etter, men dette synes jeg var dritkleint. Ja, men faen, det er ikke lett å ta imot det fra andre når du ikke er helt enig selv. Nei, det er ikke lett å ta imot skryt generelt. Det er rett og slett ubehagelig til tider. Men tenk hvis jeg bare sugte seg hver gang, da. Da har jeg fått på seg bare, bare rett inn der. Der fikk jeg en biceps til, liksom. Tenk hvis jeg kunne bare tatt alt dette der. Bare bare sopa det til seg. Bare pose av energi. Kom hit med det. Kjæringen din har magisk positiv energi. Ja. Du blir glad rundt. Du skal prøve når du har sint, August. Ja, da er det sikkert andre veien. Nei, jeg har jo stort sett bare talet meg på OPS. Ja. Når jeg drev med anleggsfirma, så handlet jeg en del lunsj der innmellom. Ja. Og det gir liksom den siste lille ekstra servicen med å smile og prate og lure på hvordan det er med deg. Hun er litt sånn fin med det at selv om, og det er oppvekstvilkåret hennes, hun har et kjøkken som det står at alle er velkommen hele tiden, det menes. Mm. Det er som regel 10 stykker ut på det hver dag. Ja. Samme travelt er så drit ut i om det er rotet rundt seg, om husarbeidet er gjort. Jeg tror ikke hun hadde vanske de siste 5 årene før hun flyttet inn. Men hun kan bry seg om folk. Hun kan sette seg ned og prate om, ok, du har det dit da. Ja, ok, da bruker vi en 3-4 timer da. Og hun er til stede i det, for det er det som er verdien hennes. Det er bra, når jeg hører hun prate med unger, så kjenner jeg at jeg bare føler meg, åh, jeg skulle ønske at jeg klarte å prate på samme måte. Men, hun er så høy på seg selv, så hun får ikke skryte før meg hvis det er neste gang. Hold det litt moderat. Jeg synes det var koselig, ja. Ja, det var bra. Jeg satte en sånn tidsskole der, tror jeg. Hedre dem rundt om. Absolutt, absolutt. Nei, dette får du ikke til. Og krombrommen fra helvete har fått det til. Det er sånn der... Hvis du tenker da... Hvis du plukker en eller annen fyr da, fra gata, som er proppfull av type dommer. Folk har et klart syn på den, så det er veldig aggressivt. Altså, det er et brutalt peis. Full av steroider, drekk, knarker hvis den ville, kjører på maks. Har dysleksi, gikk ut fra skolen med lite godt i alt, kunne ikke alfabet når gikk ut av skolen. Og så sitter du og prater med han her nå, og det har tatt akkurat 2,5 år fra jeg fant ut at jeg skulle begynne med markedsføring, til at vi sitter her nå i Gøstolene. Så hvis da ikke vi kan anerkjenne at det å sette et mål for dagen, og skrive hva takknemlig for, og ha rutiner, har en effekt,
da er det ingenting sånn effekt. For det er ikke tilfeldig at du sitter her nå. Nei, du har jo hatt en sjuk suksess. Ja, eller vi har kommet jævlig, jævlig langt. Du, dekk. Ja. Så det har gått veldig, veldig bra. Mm. Men i utgangspunktet så er det ingenting som tilsier. Du gikk jo for faen ikke ut av hus når du begynte her en gang. Nei, jeg skulle jobbe i senga, ja. Tror du det? Ja. Ja. Jeg skulle ha med maskinen, og så kunne jeg klippe der. Så kom du bort til han revsparkeren, og så fikk vi sparket deg sist hjem. Så, men er du klar over å tøfte, egentlig? Nei. Nei, det tror ikke jeg. Du har så mye mer å gå på, vet du. Det ligger veldig der. Jo, men samtidig at jeg har tatt ja. Det. Ja, altså, det er helt klart. For det er det jeg mener, at det er jævla viktig å klare å stoppe opp og se hva du faktisk har gjort, før ja. Du skal oppe videre. For hvis du er en person som har låst deg inne, og så plutselig hopper du ut i jobb, det koster. Ja, det gjør det. Ja, det har kostet. Du har betalt for det. Ja. Ja. Det er prisen det koster. Det er det jævlig mange som ikke hadde klart. Nei, det er ikke det. Det er ikke mange som har fått til det. Så det er den prisen du har betalt for, og det er det du sitter og har fått til nå. Og det er viktig å ha klart for seg. Og hvis du ser da, og derfor du kan, altså, derfor jeg kan si de tingene jeg sier til deg noen ganger, er at jeg vet at du har bare fortsatt klora i overflata på hva du har inni deg. Og hva du har mulighet til å få til. Det du har gjort er jævlig bra og jævlig sterkt. Så det er det ingen som har tatt fra deg noen gang. Det er knallbra. Men jeg vet at det er så helvete mye mer vi kan hente ut der. Ja. Ja. Og jeg vet at du får det forbanna mye bedre jo mer du henter ut for å ha kontroll over eget liv og egne følelser. Og enda bedre får du det ved et eller annet tidspunkt. Og hvis ikke det er bevis nok, det med det rutine-migget mitt, og det å skrive opp og ha et opplegget der, hadde jeg ikke hatt det, så hadde vi ikke søtt her nå i dag. Mm-hmm. Nei, ferdig med det. Jeg tror jeg skal ta meg en flaske rødvin neste gang, så vi slipper oss å krangle så jævlig masse rutiner. Ja. Ja, men det funker. Så det, ja, jeg hører du sier det. Ja, men noen ganger så må folk høre det 100 ganger, tror dere rekker. Ja. Så. Og så det når du... Hvis, om du har angst da, så kan det at folk har trua på deg, det kan jo være det verste du hører. Mm. For da ser de ikke begrensningene dine. Mm. Men dem sitter dessverre egentlig bare her. Ja. For du har jo fått sånn angstanfall. Ja. Ja. Det er ikke nært det. Ja. Banna dritt. Det er så kleint. For jeg får ja. Bare på jobb. Ok. Så er det ganske sånn her, så er det jo litt folk innom, ja. Og det kommer noen nye, og vi har noen studenter og det er ganske. Apropos det med ansiktet, liksom, at ja. På en måte å vise. Ja. Vise, det er jo ikke noe pop å vise det. Det er ikke sånn at jeg hadde syntes det hadde vært sånn dritkult hvis dere og fire andre hadde satt der, og så hadde jeg plutselig ikke fått puste. At jeg liksom dratt hjem og at, yeah, det var kult, jeg fikk til det på jobb i dag, liksom. Det koster litt, det, altså. Mm. Ja, det koster litt. Men vi har løst det ganske fint hver gang, da. Ja, da. Ja. Jeg synes litt synd på Roy de gangene, da. Ja. For det er han som kommer bort, da. Men det er helvete mye bedre enn det var. Ja, ja, ja. Ja. Så da tydeligvis gjør du et eller annet riktig nå, da. Med tanke på at du liksom har gått den retningen. Mm. Da er det noe du gjør riktig. Bygger jo styrke med å eksponere deg selv. Ja, ja. Det er jo voksesmerter på sett og vis. Ja, ja. Litt vonde, men. Mm. Men da har vi flyttet litt på arbeidstiden, så nå begynner det litt senere, og så slutter det senere. Mm. Så nå har jeg sånn marentid på morgenen, så vi har begynt å trene. Det kunne jeg bare hoppe av og drete i, og prøvd å nevne det for 2 år siden. Mm. Synes du det funker selv, eller kunne du tenkt deg å droppe ut og gitt faen i jobben? Det funker vel, det gjør jeg det. Det gjør jeg. Med å jobbe? Ja. Ja. Men det er en gang jeg tenker kanskje, gi faen, men liksom, hva skal jeg gjøre da? Det er så viktig, ja. Reflektere over det. Ja. Jobb er jo også mye sånn på en måte mye positive følelser da. Mm. Veldig usynt å ikke komme ut av det i hvert fall. Jeg var utrolig bevisst på det når jeg sjekket ut fra innleggelsen at jeg skal rett i jobb. Mm. Hvis ikke så å gi ting som sitter i hugget for mye plass, så vokser det bare så jævla stort. Da klarer du ikke å håndtere det. Du trenger den sosiale slipingen som det er bare ute i jobb. Mm. Tro meg, når du ikke er i jobb,
detter du utenfor, da føler du deg utenfor, da har du ikke noe behov for å være sosial, for du har jo ingenting å snakke om med de andre. Nei. En TV-serie eller sånt da. Mm. Så jeg synes det var fint å være sykemeldt den ene måneden, altså. Ja. Men ja, det var vel ikke lenge nok til at det... Skal skje. Ja. Det er en grunn til at elitesoldater må klippe plen med saks. Ja, men da har du over på tvang. Dette er bevist helt fra kinesere, hvor folk er utsatt for posttraumatiske hendelser. Ja. Ja. Hvis ikke du keep them fucking busy, hvis ikke er noe annet, så klipper du plenene med saksa. En ting er helt sikkert, du sitter ikke på brakka, tenker kamerat. Nei, det er sant. Det er sant. Og det er det som har vært da største faren hvis du ser noen posttraumatiske greier, Libanon og sånn, sender dem ned der. Ja. Gutter fra vanlig hjem. Ja. Få dem ned og ser ting de synes er ganske slitsomt å se på. Ja. Få føle på den der følelsen at nå er det ikke opp til meg om jeg overlever dette eller ikke. Nei. Det er sånn flip a coin om dette går bra. Mm. Det er en veldig spesiell følelse å få lov til å ha. Mm. Det gjør ting med deg. Ja. Hvis ikke du holder deg opptatt dagen etterpå da. Men det som skjedde da, var de nede i halvt år til et år. Kom hjem opp til Norge. Og hadde ikke noe jobb til å gå til, så de fikk da NAV-penger for at de hadde vært der. Mm. Så fikk de gå litt til Sunndalsøra og en i Brumunddal og en der. Fikk de gå og kjenne litt på det et års tid. Og da har du en lang liste ut av helvete med posttraumatiske lidelser. Men profesjonelle forsvar, de rekrutterer folka, har dem ute i et combat, plukker dem inn igjen, holder dem i system, holder dem i rute, og så kan de dimittere. Men det er en rytme i det. Men hvis du da går direkte... Ja, for da debriefer du deg på en måte på veien, eller? Ja, og det kan gå et halvt år, det kan gå et år. Men du skal ha kameraderiet, du skal ha arbeidsmiljøet rundt deg, du skal ha andre mennesker rundt deg som du kan prate og ordne med, og du skal holde deg, om det da er å klippe plena, med saks, så skjer det. Men det er liksom sånn der, helt fra Genghis Khan sin tid, så er det liksom sånn der ledegang etter en strid, ledegang etter et traumatisk har skjedd i livet ditt, og du er helvete, og du skal få kjenne på det, altså. For da blir denne karamellen ganske stor, og til slutt så kommer det ikke ut av den. Jeg møtte en i sommer som hadde vært serbisk styrke. Det var ganske styrkt. Ja. Og han hadde vært gjennom den prosessen jeg var i to ganger, pluss han hadde vært andre plasser av han. Men når man hadde fått den ned da, ifra kallet det høynivået, så klarte han å trene styrke. Det klarte han ikke, fordi han var så høy på angsten. Og han trente nå daglig 6 timer styrke, altså det... Oi. Og han klatret, fy faen altså, det var jo en sånn morsom overkropp og ikke noe særlig ben, men... Da blir det hans... Han sa bare at jeg slapper ikke av, så enkelt er det, men jeg trener 6 timer i dag, spiser sunt. Får jeg sove? Altså, det er en sunn-messig strategi da. Ja, men det er vel som om det blir yogaen din, eller om det er bøker, eller hva det er, altså vi alle har bare vår gift for å bukte med den andre siden. Min er det at jeg drar det litt lengre på andre måter, men sånn er det bare. Mm. Så jeg har på en måte flyttet fokus fra destruktiv energi til å bruke energien på et eller annet som er positivt og kan være skapende. Mm. Så, men det er fortsatt mitt valg. Ja. Jeg kan gå tilbake på gamle vaner i morgen og gjøre det fortsatt veldig bra der. Og så kan du tenke selv at når du startet denne prosessen der, hvis andre hadde stått og prentet deg inn i hugget på at dette må du gjøre, August. Pff, fuck you. Yeah. Dette må komme meg fra inni deg selv. Motivasjon. Har du ikke motivasjonen for å gjøre endring, så kan du kysse meg ræva da. Fikk veldig mye fra Tony Robbins på YouTube. Og lydbøker. Ja, det er selvvalgt, men jeg var ganske hard på det at jeg satt av ganske mye tid hver dag. Mm. Jeg gikk inn i treninga selv. Ja, det gjorde det. Ja. Ikke folk driver master på meg, nei. Da var vi master av det. Ja, men jeg vet du, jeg tror at det er ikke til å komme unna. Skal du gjøre en endring på noe som er litt dypt i deg selv? Du må ha den indre motivasjonen, ellers er det bare legge i alle ressurser, ja, så spiller ikke det. Ja, når det skjer, så skjer det ikke. Da skal vi også være klare at motivasjon er ikke alltid en kjempe av seg selv. Sånn til så må vi gjøre noen småting da, ja, for å bygge opp det. For motivasjon er også en sånn muskel, ikke sant? Ja. Så, og fy faen, jeg får noen karameller. Og nå mener jeg ikke nesten noen klaging, for jeg har det antagelig bedre enn de fleste. Men
innimellom så får jeg får sånn motivasjonssvikter også. Mm. Så jeg bare der, seriøst ikke har lyst til å møte på dette her. Og bare... Og ta med kjellegården, fløtter. For jeg er nå skrudd sammen sånn, så samme faen hender som med meg. Mm. Og det kan være kokkel også, men jeg vet det samme hvor du slipper ned meg igjen. Du må gi meg en shorts og bare tøffler, mm. så er jeg oppe og nikker uka etterpå. På en eller annen måte så får jeg noen kontaktnettverk, og så har jeg leilighet, og så har jeg en bil. Ja. Og så har jeg en eller annen gig gående på et eller annet sted, og så får jeg til det. For det er sånn jeg er skapt. Ja. Så for meg å hoppe til neste tur, og det har jeg gjort hele livet. Men du er jo sånn at det går ikke an å slå deg i bakken. Nei, det kan godt at det skjer, men i utgangspunktet skal det veldig, veldig mye til, for jeg har fått såpass mange på trynet før. Mm. Men motivasjonen for å drive med dette vi driver med her nå, er rett og slett at jeg må stoppe den syklusen. Mm. For jeg kan begynne med gravmaskiner, jeg ordner og styrer, og så føler jeg et ord av det, så har jeg 3-4 gravmaskiner i lastebil og tjener gode penger på det. Mm. Så stopper jeg sånn på dagen, så begynner jeg med en annen. Mm. For det har jeg fått nok. Mm. Nå har jeg kommet til et punkt, og så er jeg forsynt. Nå må jeg ha noe nytt med nye impulser. Nå har jeg drevet dette her i nå, 3 år, begynte jeg i jula. For 3 år siden så begynte jeg på YouTube. Ja. Og det er rekord i mitt liv. Mm. I varighet? Ja, nei, jeg går på full guts og så får jeg ting til å skje på et år. Ja, bare, skummelt for oss ansatte da, plutselig forsvinner. Ja, men det også, hadde ikke vært for at jeg gjorde mine rutiner, mm. så hadde jeg støkker. Mm. Så, nei, nå har jeg fått nok, dette orker jeg ikke, men jeg sutrer, ferdig med det, mm. fuck off. Mm. Så jeg var blåst, der går det. Mm. Men nå er jeg på neste kapittel, nå er jeg oppe på et nytt kapittel i livet mitt. Mm. Nå skal jeg se slutten på dette her. Mm. Ferdig med det. Sånn er det bare. Det er i den langsiktige planen, det må jeg minne meg på. Det er min langsiktige plan nå. Mm. For jeg har masse muligheter. Mm. Det koster meg én kalderud, og når vi skal flytte utland, så får vi unga få dem inn på internasjonal skole, det er ordentlig tvert. Mm. Og arbeidet jeg får også. Så det er ikke noe, men nå er dette er min neste utvikling. Mm. All the way fucking, nå går vi ut. Nå står vi og prøver ut. Så det koster litt, for det er ingen som kontrollerer meg om jeg kommer her om morgenen. Og finner ut hva jeg skal si til Kjell Rune, hvordan jeg skal ringe, hvordan jeg skal gjøre ditt. Jeg gjør ikke så mye sånn fysiske ting her, men jeg har mye tid i telefon og mye tid i tanker på hvordan jeg skal holde de kundene, hvordan jeg skal få dem. Ja. Det er jo ikke noe sånn god enighet du skal gjøre et salg. Det kommer jo også virker som en type som ikke stopper. Du vil hele tiden tenke fremover, altså utvide. Ja, det er gøy. Ja, men hadde vi stoppet nå da, si at nei, nå skal vi være her vi er. Nå skal vi ha den. Da taper jeg vel ganske fort. Ja, men så hadde jeg døva. Hadde sagt, nei August, du skal ha 7,5 timer om dagen i August, det er det, og vi skal ikke ha noe flere kunder, vi beholder de kunder der, og så bare jobber vi som får dette til å bli behagelig. Da hadde jeg vært ferdig. Men dere som jobber her, har dere ikke utdanning innen dette her, eller tør dere å satse på ungdommer som tenker at de kan forme selv? Vi har folk med utdanning, jeg har ikke ordentlig utdanning, men... Det har jo vært en del satsninger her, ja. Å si det sånn. Det er en del som har fått en mulighet. Men nå er det vel både Mari, Stine Marie og Anders som har utdanning. Ja. Alle, Roy har utdanning. Men alle de tre har også fått en mulighet. Det er jo at nå tror jeg på det uten utdanning. Ja. Ja, utdanning har ingenting å si. Nei, jeg er enig. Men du må ha den rette holdningen. Ja. Og det er det jeg har på måte. Han sitter og skryter av det. Ja, men Maren har et klipptalent. Som er utover det vanlige. Mm. Så når hun slår på alle plugga, så er det helt magisk. Og så har vi fått mye, mye mindre av de periodene der det har dippet. Mm. Og det må vi bare fortsette å jobbe med, for det skal bort. Ja. Ja. Og der er du på god tur. Så det er bare å fortsette som du gjør. Mm. Så har du kontroll på det. Så det... Alt er mulig. Ja, visst fan. Visst fan. Mm. Da har vi dritt, så han bare blir bedre. Nei, men jeg vet at det er å legge av seg om kvelden, ikke skjer litt. Det er jo litt spesielt da, det er ikke noe kult. Ja, fy faen. Nei, man må begynne å finne distanse til ting. Det er derfor jeg begynte på skrivingen, for å distansere meg til ting. Se mønstre, se systemet, at det handler så mye om det. Altså, etter hvert så... Skriver du, skaper jo noe. Ja, det gjør den også. Ja. Men det er jo en måte å få kontroll på det også. For du ser jo at driten skaper seg etter hvert selv. Ja. Altså det skaper en ringvirkning. Men det du skriver er det ingen annen som har skrevet.
Nei, det det ikke. For det dine tanker og dine ord. Ja. Ja. Så gir ut en bok. Ja. Hvorfor ikke? Det bare å holde det gående. Altså, trives du med det hvis det blir din tid? Det blir samme som krokebolla. Når du er i zone og sitter og klipper, så er det behagelig tid for deg. Ja. Ja. Du er i en tidslinje, du er i en rytme. Mm. Du sitter og skaper, du skaper en film. Du gjør en forskjell. Og så det er en sånn, en litt sånn heldig, det er egentlig litt meditasjon. Ja. Ja. Nå klipper jeg fortsatt ikke gjennom mer, men de få ganger jeg gjør det. Og hvis jeg på en måte har sjelefred, at det ikke er for mye som skjer hun ellers, at jeg klarer å skru av alt det andre, så er det jævla deilig. Jeg satt på nyttårsaften og klippet den der Ari-greia, og bare å sitte der. Men klart da hadde jeg unga da, så når jeg hoppet opp med å ordne og styre, men jeg hadde noen 10 minutter innimellom, så jeg fikk sitte i fred. Ja. Men da var det bare det var fokuset, det skal jeg bli ferdig med, og så ønsker jeg å ha den ut nå på nyttårsaften. For det er vår nyttårsvlogg. Mm. Så synes jeg at det var et tema som var greit å få belyst på, på den måten jeg synes det er da. Mm. Men da var jeg i den zona. Det var så veldig behagelig. Mm. Kunne tenkt meg å sette der i 10 timer til. Mm. Bare sånn der, å skape noe. Mm. Mm. Gjøre en forskjell. Mm. For alt jeg vet, så har den filmen betydd noe for en eller to mennesker. For jeg vet at der sitter jævlig, jævlig mange andre mennesker rundt i Norge som synes det er skrekkelig, skrekkelig urettferdig at Ari får så mye oppmerksomhet, men dem ikke får det. Ja. Men det er ikke det som er saken. Nei, det er det ikke. Det er i det vi har fokus på det som har skjedd med Ari, så har vi også fokus på det som har skjedd med de andre. Men det jeg synes er litt rart er at når Ari tok livet av seg, så elsket plutselig halve Norge Ari, og det gjorde de ikke før han døde. Nei, men sånn er vi. Det er en sånn menneskelig ting, liksom. Men hvor mange når du ut med, til med? Varierer veldig. Algoritmen er veldig, veldig rar, så det er liksom sånn etter som også treffer. Men i fjor, så på det vi har hatt av vloggere på det, så var det 2,3 millioner avspilte minutter. Ja. Alt. Det er alt, ja. Det er akkurat det vi har hatt på CG-siden, da. Så det blir da, det er 5111 7,5 timers arbeidsdager. Ja. Det er ganske mye tid som folk har, så vi når en del folk. Ja. Så, men det som på en måte er kritikken der, er at jeg ikke har gjort jobben bra. Jeg kunne gjort det på en bedre måte, med bedre innhold, og jeg kunne gjort det jevnere og litt oftere. Så i utgangspunktet så er potensialet at vi burde hatt 5 millioner. Minutter å ha spilt det. Ja, at du slipper en litt mer hyppig, liksom. Ja, og slipper en litt mer hyppig, jobber mer med det. I stedet for da, så er jeg litt av fitt innimellom, og så i stedet for å si at nei, vi har ikke kapasitet av vloggen, det kunne jeg klippet på natta. Jeg har hatt tøffere arbeidsplasser enn dette her. Mm. Jeg har vært mer sliten før. Men da har jeg tatt det valget, og da er konsekvensen, da er det 2,3 millioner. Mm. Men på Nordpolen har det vært veldig sånn forskjellig, det var jo, skal vi se hva som var mest. Ja, det meste er litt over 50.000. Alt av temaer? Ja. Det virker alt. Litt sånn. Det var mye politikk en stund. Ja, stund så var det litt sånn høytitlet folk som var innom her, altså leger, politikere. Kent Andersen har 154.000 visninger. Det var idiotisk med delinger. 154.000? Ja, og så er det noe. Isak og barnevern har 79.000. Magnus Jackson Krog om ADHD var det vel, 43.000. Til Skilemon om politikk, 31.000. Det som er da, men jo mer visninger vi har, jo mer potente, profilerte folk får vi. Og det som er viktig da, med å få inn dem som er høyt på strå, som det er veldig mye oppmerksomhet på, er at algoritmen og menneskene fungerer på en sånn måte at hvis det temaet vi prater om nå står oss veldig nært, og vi mener at det er viktig å få ut, hvis jeg har Petter Stordalen, poster han i dag, og så poster jeg meg og deg i overmorgen, så får vi 10 ganger så mye littere. Ok. Altså, det er, men også temaet som blir pratet om nå, det er alle. Det er alle. Og så kommer jeg til å provosere veldig mye, for det er de aller fleste som sitter med den følelsen der, synes jeg er en kynisk motherfucker. Og jeg skulle tatt mye, mye mer hensyn til deg, for jeg skulle ha hatt mye, mye mer medfølelse. Jeg skulle forstått deg mye, mye mer på smerta di. Og der kommer det veldig mange tusen mennesker til å sitte og irritere seg. Klugg over. Tror du det? Garantert.
Jeg satt jo der. Ja, og irritert deg. Jeg la meg egentlig ganske lett provosere, men jeg gidder ikke å la meg provosere, for jeg ser noen av poengene dine. Ja. Altså, og det har nok noe med mørninga jeg har kommet gjennom, og hvor langt jeg har kommet, at jeg ser selv og det, selv om... Men nei, han vil ikke alltid se det, altså. Man det ser det, men det er frustrerende siden man ser det, men man gidder ikke å ta tak i det på en måte. Ja, for da, altså, det jeg sier da... Fordi at du har noen sperrer på veien. Ja, og det jeg sier at de sperrene, de gjør at du ikke får gjort det, men så det jeg sier, ja, men du er bare lat. Hvorfor gjør du ikke dette her? Det er det jeg tenker, og jeg er sikkert bare lat, vet du. Da går det på ego mitt. Ja, det går litt på ego, men ego trenger å få seg en på kjeften i det mellom. For det er det som gjør at du får en forandring også, ikke sant? Jeg vil bare bli dulla med etter. Ja. Det er faktisk noe av det verste jeg vet. Jeg er sleit skikkelig når jeg var innlagt, for da var det veldig sånn der masse omsorg og greier. Taklet det ikke. Klarte ikke å håndtere og ta imot det. Nei, det er røft. Nei, for mye dulling er ikke noe greier. Nei, det er jo bare... Mamma er sånn, hvordan går det? Jeg blir illsint, eller? Jeg tror ikke. Altså, når jeg er syk, så er jeg alene. Så jeg er den som kommer til å dø alene, tror jeg, sånn. Og så jeg har hatt noen ekstra... Det er bare glemt, da. Det er bare omsorg. Hva du har lyst til det, siden? Nei, altså, det er bare... Jeg klarer ikke. Har jeg brukbare smerter, som er litt sånn staselige, så skjer det alene. Og trenger jeg en parasett, så skal faen skjære meg ingen i henten. Da skal jeg heller holde det bort, eller tarme meg bort. Høres ut som kjæringen min. Men det er bare sånn, det er så moderne, og så bare driver og styrer og steller og leger, så bare, helvete, la, det er min smerte! La meg få lov til å beholde den nå! La meg kose meg, men! Her er det karmen, skal jeg døve av, så får jeg døve av, da! Ja, men hvis ikke går til legen, nå har du ikke spist på en uke, og du blør ut av begge hender, liksom. Ja, ja, da er det mitt valg. Ferdig med deg, etter ikke ta til meg. Det er litt stadig også. Idiotisk. Men det er godt. Vi er heldige at vi har funnet kjæringer som orker på jobb hos oss. Å, fy til faen. Tenk at kjæringen er mye, hørte du da? Jo. Det er jo helt... De ser noe som ikke viser seg selv, tror jeg. Ja, det er jo skatt. Ja, det kan hende. Vi er tålmodig. Drar. Vi drar 5 på barand, da. Kjemmer hatt når det passer. Og det er mer eller mindre 7 dager i uka. Men det redde sikkert forholdet deres, hadde jeg ikke vært oppnående hele tiden, så hadde jeg sikkert klikket. Du kan se på ferietur da. Siste uka så drev jeg planlegger skilsmesser og alt sånt her. Det er helt sluttført. Nå gidder jeg ikke mer liksom. Dette her, nå. Kanskje vi egentlig er mer badass enn det. Kjæringa? Kickass. Det er på... Kjæringa ass har stålkontroll, det er bare han som ikke merket det. Ja, sånn ja. Ja, nei, ja. Jeg tror ikke vi har så stor... råderett sånn sett over meg, jeg tror, men hun aksepterer at, men så har jeg vært sånn hele dagen. Ja. Jeg går ikke inn i en forelskede, jeg kommer ikke til å gå og leie om. Jeg sitter ikke og ser hverandre dypt og drekker vin. Det er ikke sånn jeg satt sammen. Det kommer aldri, jeg får ikke til det. Men det får jeg aldri, da for å gå og finne seg en elsker eller finne noen andre. Sånn er det bare, det har jeg ikke mulighet til å gi. Ungene mine får kos, og jeg står for det. Vi er litt kos til en andre om dagen da. Ja. Ny, vet du. Kos og kos. Det ligger litt sånn. Knuffer. Skal vi se om plutselig en dag var det her? Ja, du vet aldri. Kanskje jeg har et skjult. Talent. Talent. Det har vi alle. Vi har masse talenter. Da blir det lånt med TV-en der hjemme. Ja. Den bruker vi ikke. Nei. Nei, den er bare for å... Fint. Det var sånn impuls. Helvete, det var fint da. Det var fint. Sånn impuls. Hvorfor bruker vi ikke den da? Vi har det 7-8-20 år gammel. Ja, det er noen år siden. Smart TV og greier, vet du. Det er det også, vet du. Det er egen Netflix. Han har UA, er det ikke det? Ja, kult. Det var sånn impuls. Handel fra meg. God gamle. Nei, det skal bli artig å se Henrik er om et år. Jeg tror det blir, da kan det godt at vi er enige om ting vi ikke er enige om i dag, og så er vi uenige om andre ting. Ikke sant? Ja, for det er ting forandrer seg. Nå må vi huske på så fortsatt å peppe han litt også, fra de siden. Skal vi se at plutselig en dag så ser han ditt poeng. Det er det som er litt kult med at folk er i fokus og prater. Ja, det er viktig. At de slipper hverandre litt i begge retninger, for det har det hvis vi trenger å få litt sånn der tåle
tåle å bli strøket på kjakan, og så trenger noen andre å bli sparket av ræva, ikke sant? Ja da. Selv om den ikke skal ende opp som en lik masse, men altså at den slipper den litt. Ja, det er en sånn gyllen middelvei da. Så, men hvor hard den må være for seg selv for at den skal fungere i hverdagen. Kan godt at jeg er såpass koko da, eller skadd, eller hva faen jeg vil. Så at det krever litt mer juling på meg. For at jeg skal holde track. Ja, ja, ja. Kanskje du trenger litt mindre for å holde tracken din. Så det kan godt nok at det høller med fin frokost på malen og yoga. Mm. Og litt lydbøker og Coco Pops, ikke minst. Mm. Har du prøvd boxing? Jeg har tenkt å begynne med det, men jeg vil vente på at jeg skal komme i bedre fysisk form til da jeg skal møte opp. Du trenger ikke god fysisk form for deg, men boxing, det gjør ganske mye med hodet ditt. Ja. Tror meg. Jeg skulle da egentlig begynne nå på nyåret, men jeg er utsetter. Men nå jobber jeg jo kveld, så da får jeg ikke gjort det. Du er jo nede på Phoenix, har du ikke? Mudo. Ja, Mudo, det er det. Ellers er det to kompiser av meg som driver nede på Phoenix. Mm. Boxing er stas, det. Mm. Mye kontroll og mye timing. Og, jeg har drevet mye med det før. Ja. Den som har angst har mye sperrer, og det åpnes opp litt når du er boxet. Ja. Mm. Der også har du en sånn vanvittig, på en måte, igjen så er det masse trening, da. Men i det du på en måte har får veldig god kontroll over handskeretseren din, og du får veldig god timing, og du og på en måte kombinasjonen sitter veldig godt, da. Mm. Så er det en vanvittig sånn der mestringsfølelse i seg selv. Det er veldig stas. Ja. Jeg brukte det som klart det var godt å kutte om også på den tiden der, men jeg brukte så veldig mye sånn utplastikk da. Mm. Ja. Mye bra med voksing. Mm. Det var da jeg flyttet, jeg bodde jo et år i Thailand. Det var 12 år siden etter annet. Ja. Så da jobbet jeg som Muay Thai-instruktør et år på Antonis Muay Thai-gym der. Det var kjempebra. Det var fighting hver dag. Det var masse bilde folk på møte. Det var ordentlig stans. Altså. Ja. Det var fint år. Kan ikke du kjøpe sånn boksesekk også her, da? Ser litt hard ut her, så tror jeg ikke jeg har noe vete å henge den opp igjen. På badet. Så er det sånn... Litt godt dårlig øl, altså. Ja. Så er det sånn at du bør være på trening der du kan på en måte trene puter og kombinasjoner. For å bokse på sekk er liksom veldig sånn... Da kan du løfte vekter, da. Men hvis du ønsker å gjøre noe ut av boksingen, så er det veldig skummelt å bruke mye tid på sekk. Du får veldig mye uvaner på sekken. Så egentlig skal du ha boksa et år før du får lov til å gå på sekk. Boksing er brukt der jeg var innlagt. Det handler om at du skal... Altså, mye av fellene med de som har angst, det er at de har lokket ned noen følelser som er... Ikke at du sliter med å kontrollere dem, men det er skummelt å kinne på. Mm. Sinne er jo en ting som de aller fleste pakker bort. Mm. Ja, det skal vi pakke bort, for det er jo ikke aksetår, det er sikkert. Nei. Og det som skjedde for min del da, hun stod med pads. Mm. Hun startet rolig, og hun sto molglod i øynene mine. Mm. Stod i skøven, slo kombinasjoner som hun ville, og så en uppercut. Mm. Etter hvert så begynte jeg måka til så jævlig på den uppercutten, og da stoppet meg. Mm. Det som reagerte for meg da, det var at jeg fikk en total angstreaksjon i kroppen. Mm. Kjørte litt videre. Fy faen. Og jeg ble jo så sint, men da stopper jeg meg. Og det er jo noe med å øke toleransen i forhold til å kunne kjenne på noe uten å måtte på en død og liv ha det ut. Mm, mm. Kunne tåle å være sint uten å måtte slå av noen, tåle å være trist uten å måtte grine. Mm. Ikke sant? Mm. Så det er jo... Ja. Og det er jo sånn magisk med boksing da. Hvis du fortsetter med det, så kommer du til sånn et punkt. Ved det tidspunktet, du tenker teknikk, er lett å lede i kroppen, så slår du hardere. Ja. Altså, folk som prøver å slå hardt, slår ikke an ribben. Det er den dagen du på en måte begynner å bli lett å lede i kroppen, og begynner å få en fin sånn styring på kroppen, og klarer å jobbe lett. Mm. Du får satt ting i riktig konstruksjon, du får med kroppen på det. Mm. Så er det veldig sånn der, og da begynner det å skje ting, da begynner du å få en annen lyd i puta. Mm. Og det er veldig, veldig stas. Når du finner den kontrollen over kroppen der,
på hva er nok og hva er for lite. For liksom slaget starter fra stortåa. Du bare kjenner liksom energi, og så sitter du på i, du får det sånn til, det er jo, det er mestringsfølelse. Men der igjen, det er jo trening, så hvis du begynner å bokse puter nå, så kan det, jeg har vært borte i talenter som har tatt det etter 4 måneder, som er veldig sånn det musikalske, eller har en sånn en bokserytme. Men så kan det fort være et år, med mange treninger i uka, og så plutselig så hører du borte i hjørnet, tadang, tadang, så sitter den. Og da står du helt perfekt, det er på centimeter riktig unna, ikke sant? Står du, timer du riktig, så kan det rett venstre nokke en fyr, ikke sant? Da, da er liksom, da må du, og det er så nydelig med putter, for da er alt det hele bevegelse, jeg er der, du må flytte etter, du må steppe etter, du må være der akkurat for å treffe, hva du skal treffe. Og det er jo sånn den der gleden du får, når du begynner å få sånne 7-8 slags kombinasjoner, og hver treffer på avstand, hastighet og konstruksjon, det er lykkelig. Men da må du betale for det, det er mye trening. Ja, ja, ja. Og steike. Det må du fortsette med, boksing. Ja. Du har på Phoenix i Brunndal, så har du Stener Olsen og Njal Andreasen. De har da... Mangskutte? Ja. Er Njal den mangskutte? Ja. Ja, snekker egentlig. Ja, oppvoksen. Ja. Veldig trivelige gutter, både han og Stener. Ja. Stener har vært i en podd der, han var med i en podd, hva snakket jeg om Stener om da? Vi snakket om boksing. Og så var en bokstrener Hansen, en gammel danserstrener. Men fra andre siden er det dyktig også. Men Stener, Stener Olsen, og snart med boksen. Veldig, veldig ordentlig folk. Ja. Ikke noe sånt som skal bevise seg. Det er ikke noe knekt nese på noen trening der. Nei. Men de er veldig glad i egentlig alt som er kampsport. Så de er også veldig glad i thai-boksing. Ja. Men det er også veldig mye ren boksetrening. Så hvis de ikke ønsker å sparke der, så forholder de oss til å tilpasse treningene. Så er det jo oppvarming og ordentlig også. Men ja, da hadde du kickboksing, har du ikke hørt før? Jo. Jo. Kickboksing og thai-boksing. Ja. Kickboksing. Han var jo veldig tøyt og lavt oppe. Ja, han var litt dramatisk. Ja. Han var jo veldig sta da. Så, men sta er ikke dumt det, hvis du bare greier å bruke det på en god måte. Vi har nå jobbet som takstmann. Ja. Og så er han nå leid inn sånn prosjekt eller noe greier. Så han gjør det bra om dagen, tjener god penger. Ja. Så, jeg tog med han til Thailand, jeg får... Ja, jeg blir på barnevakt og forsvinner klokka 9. Ja. Oi, da har jeg et problem. Ja, begynner å nærme seg i hvert fall. Nei. Jeg fikk påminnelse på at jeg skulle... Jeg har barnevakt til klokka 9, klokka er 20 minutter. Ja, og jeg har fått påminnelse. Alarmen min har satt. Er det da du skal sove da? Jeg har 4 minutter jeg skulle lagt, jeg 4 minutter jeg skulle lagt meg. 8:15 skal jeg egentlig være i seng. Ja, da blir det gulv i dag da. Da bommer jeg der da. Nei, men dette var kult. Tøft! Good job! Jeg liker å måle søvnen. Ja. Ja, for å finne ut liksom... Å justere sånn at jeg får riktig søvnrytme. Og jeg synes i hvert fall at det har mye å si på...